Ikke sant? Dette jo min drøm da, og jeg bare sier det her nå, for nå binder jeg liksom den drømmen litt I bevisstheten din, litt sånn her, kan tenke deg, det sånn in your face inception, og bare klasker I trynet ditt. Ikke sant? Jeg vil at du skal ta med meg ut I verden, og fortelle meg hvor vakker og brutal den så skal jeg ta med deg inn I din egen anatomi, og fikse muskler, tarmer, kosthold, og virkelig bare tweake deg til å bli en sånn fuckings maskin. Ja. Så jeg går inn I deg, du tar meg ut av Norge. Jeg må ærlig si at jeg har jo blitt litt av en myk mann. Det liksom mangel på muskler, så jeg kunne ha gått av å komme meg tilbake I stålform. Så jeg var på sånn treningsstudio med en indisk venn I Delhi. Ja, og han skikkelig godt trent, så jeg tok og dro på som om det var liksom Gamle dager. Og jeg klarte ikke å løfte armene for å drikke kaffe dagen etterpå. Så jeg forsøkte å drikke kaffe med høyre armen, jeg fikk den ikke opp, så jeg måtte litt av venstre armen og liksom lene. Ja, du må fortelle, nå lettet du litt på det private sløret her. Hvor godt trent var Asle Toje in the good old days? Sånn rundt 2005-2006 så var jeg I latterlig god form. Men da var jeg over 90 kilo og bare muskler. Kødder du med meg? Ja. Hvor de bildene? Jeg faktisk måtte grave frem de bildene, for det sønnen min som driver på å trene mye nå da, nekta å tro det. Så jeg måtte grave frem noe sånn her, du vet, man blir så utrolig kroppsfokusert når du trener mye, for jeg trente 6 dager I uka, skikkelig mye. Så jeg hadde noen sånne her pinlige selfies. Men 2006, da det jo kamera faktisk fysisk vendt motsatt vei. Så hvis du har selfies, eller kanskje tatt bilde I speilet da? Det der var vel at jeg hadde liksom satt opp kamera med timer eller et eller annet. Det kjempepinlig. Fy faen, denne siden her, Asle Toje, den skal vi finne mer ut av da. Nei, jeg synes ikke det. Jeg synes det lukter reportasje, dokumentar. Nei, ikke det helt tatt, men så vet du hva jeg har lyst til å dra med deg, Wolf? Fortell. Argentina, jeg ser også I kommentarene at det at folket krever Wolf og Toje I Argentina. Reiseprogram, hva skal vi gjøre der da? Så vi kommer I hvert fall ikke danse tango, det helt sikkert. Men det sånn alt annet enn damer, så det jo da Argentina har å by på. Biff, natur, kyst, spennende politikk. Fotball, gamle nazister oppe I fjellheimen. Gauchos, riligt hest. Ja, jeg med, ja. Nå drar vi. Jeg tenkte kanskje oktober, kanskje. Jeg så bare I kalenderen at jeg har en sånn her 14 dagers periode I oktober som jeg enda ikke har plugget inn. Med eller uten kamera? Jeg går ut for at det blir vel med kamera, for du horer deg jo ut for alt sånt, gjør du ikke det? Jeg skal bare ta en telefon til Comfy Balls her. Har du lyst til å sponse en tur til Argentina? Skal vi pushe Comfy Balls I Argentina? Betyr det at du kommer til å reise gjennom Argentina I Unniken, eller? Ja, det synes jeg, men vi skal jo sikkert bade en del og trene litt på stranda og sånt, og da det jo flekke opp liksom I Comfy Ballsen da. Da holder jeg kamera, for jeg tror at liksom Tojen I bare I shorts, det tror jeg ingen ønsker å se. Jo, tenk at du har vært en 90 kilos beis som trente 6 ganger I uka. Ja, det helt vilt. Fy fader, jeg fikk litt sånn, hva heter det, gåsehud? Jeg holdt på å si feil år. Gåsehud håret. Folk I gåsehud. Faen, dette må redigere meg. Nei, men du, godt å ha deg tilbake igjen her. Vi hadde jo egentlig tenkt å ta en lunsj neste uke. Det skal vi også gjøre. Spise litt biff et eller annet sted I sentrum. Men det noen ting som skjer rundt omkring I verden. Og hvem det ringer da? Jo, da det selvfølgelig deg, Asle. Og dette her jo også ekstra relevant, fordi vi har jo snakket en del om India. Vi har hatt en egen India-spesial. Vært å sjekke ut for 1 eller 2 år siden, tror vi spilte den inn. Ja. Og så det jo også et stort tema I temaet her, nemlig atomtrusselen India-Pakistan, som også et type de tingene du jobber og foreleser og kan aller mest om. Så her det jo mye på en gang, både en forkjærlighet for India, som kanskje må balanseres litt I denne praten her, jeg vet ikke, men hvor tenker vi begynner da? Dette jo kanskje den farligste konflikten I hele verden. 2 atommakter, en islamsk stat mot en sekulær stat, muslimsk majoritet, hindu majoritet på andre siden,
Og det jo ikke den konflikten her vi vet mest om eller skriver om mest i Norge, men bare sette seg litt ned i går og gjøre litt research og se noen videoer og chatte litt med GPT, så det sånn, fytt i helvete, dette her burde jo være pensum. Ja. Men før vi starter så må vi si at denne episoden spilt inn på morgenen på 9. mai. Ja. Og fullskala krig har ikke brutt ut, men når vi spiller dette inn, vi vet ikke hva som kommer til å skje. Men det litt sånn viktig for folk som laster dette her ned senere, at dette 9. mai, vi vet ikke hva som kommer etter det. Første liksom, mens mange konflikter rundt omkring i verden, blant annet Ukraina, nok kan leses som en del av sammenbruddet av den etterkaldkrigsordenen, så ikke dette. Kashmir ikke en del av det. Kashmir en konflikt som har pågått siden 1947, og som sin egen verden. Det har veldig lite å gjøre med liksom, global politikk. Dette har å gjøre med et triangel mellom de 3 landene som holder Kashmir. Skal vi si litt om Kashmir, kanskje på hvor det ligger, og hva Kashmirull kanskje det folk kjenner mest med Kashmir fra før? Kashmir Jammu og Kashmir Indias nordligste delstat. Omtrent 20% av Kashmir ligger i Pakistan, Baltistan, Skardu. Og så det en del av Jammu som ble tatt av Kina i 1962. Så dette et sted som ligger høyt oppe, minner om Sveits. Det så fint der. Det helt utrolig flott. Billedskjønt, altså. Høye fjell, hvite topper, dype daler, vakre sjøer. Guds eget land. Men et land som, eller et område som på grunn av dets historie, som vi kanskje kan komme inn på, har alltid vært omstridt. Hvem tilhører dette? Og på mange måter så har for India og Pakistan så har Kashmir blitt liksom det stedet hvor den vanskelige relasjonen mellom disse 2 landene alltid blir satt på spissen. Det mye som ligger mellom India og Pakistan, men veldig mye helles opp i et glass som heter Kashmir. Det kunne, ikke til sammenligning, men det kan nesten være som at Tyskland, Frankrike og Italia skulle liksom slåss om Sveits, at det hele tiden fram og tilbake. Hvem skal få ha denne diamanten i midten? Det synes jeg et veldig godt bilde på grunn av at befolkningssammensetningen i Kashmir litt sånn underlig. I Kashmirdalen så det mest folketette, det overveldende muslimsk flertall, eller var det. Jammu, overveldende buddhistisk, men flertallet i Kashmir nå hinduer, for Kashmir svært. Så det veldig etnisk blandet område, eller religiøst blandet område, men også etnisk blandet. Du kan ta og vise deg, jeg tok med en liten ting jeg tok og plukket med meg da jeg kjørte motorsykkel i Kashmir. Ja. Kan jeg ta og holde det opp? Klarer du å få zoomet inn på den her? Du i kamera her nå, skal vi se. Ja, bare hold den her du. Hva vi ser? Det vi ser en detalj fra et palass i Srinagar, som jeg kjøpte med meg på min reise. Det en dansende kvinne, men det som interessant å se på ansiktstrekkene hennes. Ikke typisk subkontinentet, mer østasiatisk. For det som slo meg da jeg kom til Kashmir, var hvor utrolig etnisk blandet dette Religion naturligvis en side, men enkelte mørkere i huden, enkelte høyere, tynnere, enkelte har mer østasiatiske trekk, enkelte har mer ariske trekk, hvis man kan snakke om det da. Og enkelte har mer Punjab-type trekk. Og Kashmir har veldig mye å gjøre med Punjab, og jeg tror at det faktisk grunnen til at Kashmir, eller en av grunnene til at Kashmir så vanskelig for India og Pakistan, jo på grunn av at liksom, juvelene i kronen, Punjab, som en utrolig grøderik provins, ble jo delt mellom India og Pakistan. Hovedstaden til Punjab ligger i Pakistan, Lahore. Og så det jo på rett over grensa, så den andre hovedstaden, Amritsar, ikke sant? Og dette og det var her det var mest vold, mest vanskelig under splittelsen. Men Kashmir oppstår som en følge av Sikh-imperiet, som blir beseiret av britene,
på midt på 1800-tallet, og oppstår som egen stat i 1846. Så det en ganske ny stat, det er ikke en gammel stat. Resten av Sikh-imperiet kjøpte Kashmir og Jammu og Kashmir fra britene, og ble liksom i en periode Sikh-imperiet i eksil på sett og vis. Og dette bidrar nok til at Pakistan, som veldig Punjab-tungt, veldig opptatt av Kashmir. Og for India så har Kashmir blitt stadig viktigere som nasjonalt symbol. Og det har faktisk mye å gjøre med turisme, på grunn av at India et vakkert land, men det få steder i India som så vakkert som Kashmir. Og India har blitt et land hvor det mye turisme, og fått en middelklasse som reiser rundt og ser på landet sitt, sånn som folk gjør. Og Kashmir har blitt en stadig viktigere turistdestinasjon. Jeg tok og slo det opp. I fjor så var det 3,5 millioner turister som dro til Kashmir, overveldende indere som dro på ferie til India. Så masse turisme, strategisk, geopolitisk viktig mellom liksom Pakistan, Kina og India, og så det jo eksportvare, vel tippet at Kashmirull. Jeg sjekket i sted at det går 5 geiter, altså det under ullen, altså under geiten så blir Kashmir gensere. Det må 5 geiter til for å lage en genser. Ja, så det var disse fantastiske pashmina-sjalene. Jeg tok også kjøpt et av de i julegave til moren min, og det liksom så alle, enhver kvinne om du fra India eller Pakistan, så vet alle kvinner en ting, og det at hvis det et ekte pashmina-skjerf, så kan du trekke det gjennom gifteringen din. Oi! For det liksom, det jo lett som luft og varmt som tusen. Det liksom det nydeligste ull, klør ikke det hele tatt, og dette noe ting som kvinner arver. Disse sjalene går i arv. Pashmina? Pashmina, ja. Men det liksom nivå over kashmirull? Ja. Ok, så det 2 forskjellige typer? Jeg tror, jeg burde... Jeg skal ta så tipse deg om noen norsk-indiske venninner, eller norsk-pakistanske venninner, som kan komme og snakke om det. Det litt over min kompetansenivå. Her bare et lite tips før vi går videre. Det lenge til jul, men det deilig å bli ferdig med det. Hvis du skal kjøpe noe til kvinnen som har alt, kashmir, eller pashmina eller kashmir, til mannen som har alt, fenalår, eller en kottete bøff. Det så enkelt det. Da har du løst alle de flokkene til jul. Takk meg senere. Nå ble jeg litt sulten. Jeg driver fortsatt på med greiene med den der 8-16-greiene, for jeg var ferdig med å bli litt små og flapsete. Ja, men se på her, det skjer ting i livet til Asle Toje da. Hæ? Ja, det jo sånn, jeg ser jo ikke på alle disse her tullete influencer-greiene dine, men jeg snakker for mye med deg. Du har for stor påvirkning på meg. Du litt sånn som Norge, som vi snakket om i forhold til USA. Norge ligger kanskje 8 år bak før vi får ryddet opp i staten og sånt, men du ligger litt sånn 2 år bak på 8-16. Det var litt sånn 2022, altså. Og stadig lenger bak. Men du har rett når det gjelder Norge, så at Norge ligger liksom et stykke bak virkeligheten. Tenkte på det liksom. Jeg så Rod Stewart hadde en konsert i Leipzig, og så midt i konserten så drar han opp bildet av Zelensky, og så begynner publikum å bue skikkelig. Ikke sant? Kulturelt øyeblikk. Artister som skal inn og folk lei med den liksom. Ja, men det også liksom at jeg tror at media har blitt revet løs fra opinionen. Jeg tror at mediene ble så opptatt av sine egne narrativer, og det alle journalister mener. Og så glemte de at journalister en kaste. De ligner mer på hverandre enn på andre. Og så tror jeg at de bare låste seg inne og ble bare opptatt av at det vi med bryr oss om, det som viktig. Liksom akkurat sånn som det greiene med liksom at Aftenposten hakker på Wolfgang og Toje, men mest på deg da. Det gjør du for klikk, ikke sant? Og det nesten litt sånn trist. Ja, det trist, ja. Det jo kjempetrist. At liksom de så desperate at de må liksom hakke på Wolfgang for at folk skal gidde å
og lese blekkene deres. Jeg trodde Aftenposten skulle liksom gi oss et innblikk i verdens hendelser og tragedier og gleder, men bruker de masse tid på meg? Det er masse tid. Det skal jeg ikke overdrive her, men klistrer opp og liksom bruker spalteplass på lille meg ut på Fornebu her, da. Det er jo litt sånn absurd. Jeg helt ærlig, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forholde meg til liksom at liksom et skipssted og et svært system og masse høyrepolitikere begynner å liksom skal ta meg. Jeg er litt usikker. Jeg har jo ikke vært i en sånn situasjon før, men jeg tror at du håndterer det helt riktig, for jeg sier det, for jeg gjør det på samme måte. Never explain, never complain. Altså, jeg gidder ikke å være med på gjørmeslagsmål med folk som starter med sånn ad hominem, og så første bud Toje må miste jobben, eller Toje det er jo vekslende, så jeg CIA-spion, eller Putin-apologet, eller AFD-tilhenger, bare sånne idiotiske merkelapper. Enhver person som har sett på Wolfgang vet at jeg bare er ett fedreland, jeg bryr meg bare om Norge først. For det første så det ikke ofte de tingene som dukker opp, jeg føler ikke mine debatter i gang, det noe som foregår der ute som ikke en del av, hvorfor skal jeg bare det å gå inn og forsvare seg for noe, det jo sånn som mediene funker nå, bare sånn fullstendig tapsprosjekt, ikke sant? Skal du forsvare noe, så erkjenner du også kritikken på en måte hva enn den skulle være da, så det sånn, jeg føler meg ikke at jeg en del av det der sirkuset. Hva mener du om all kritikken og all liksom, de kontroversene rundt podden? Jeg bare, hva du snakker om? Jeg har ikke fått med meg der. Jeg får det seriøst ikke med meg, altså med mindre liksom, det blir most opp i trynet mitt. Da. Ja, og så det jo liksom, hvorfor utkjempe et tapte slag? Saken at sånn som du og jeg kan ikke vinne en debatt i Aftenposten. Uansett hvor bra du treffer planken i tilsvaret ditt, så vil det komme 4 ekstremt stygge leserinnlegg, og det eneste du får liksom folk som nå får du kjørt deg. Men vi må jo også gjøre det som ikke avisen gjør, altså gi folk litt fakta og kunnskap om Kashmir-konflikten. Skal vi gjøre det? Ja, jeg synes jeg. Og sånn, tilbake til hvorfor vi har havnet på den nydelige digresjonen der, som jo tilhører en hver god podcast, spør du meg. Så var det vi snakket om Kashmir-ull, årets julegave, husk det. Ja. Ikke sant? Det eksportvaren der, og så det geopolitiske, strategiske, turismeverdi, men også nettopp det at det fjellandskapet, vann. Det vel vannkilden til store deler av Pakistan og India, dette her, det ikke det? Du en smart type, Wolf. Takk for det. Ja, men for det du peker på der grunnen til at dette her kan bli veldig, veldig farlig. For denne konflikten handler om The Indus Water Treaty fra 1964. I 1964 så underskrev India og Pakistan en avtale som Terje Tvedt vil kunne fortelle deg en av de viktigste vanndelingsavtalene, mest vellykkede vanndelingsavtalene noe sted i verden. For landet Pakistan veldig avhengig av den livgivende elv Indus. Men mye av Indus henter sitt vann fra Kashmir. Og det ble gjort en avtale om at inderne skulle dele data med pakistanerne, fordi når det gjelder både vanntilgang ganske enkelt, for at Pakistan nettopp inne i en dyp tørkeperiode. Enkelte vil huske at det var en voldsom flom som nå ble overløst av en tørke, og Pakistan trenger å kunne forberede seg på hva som kommer ned Indus. Og selv om Pakistan har jo hevdet at de har ikke fått all den informasjonen fra India som det de skulle ønske seg, så har inderne delt data med dem. Da. Nå har India suspendert den avtalen, og regjeringsmedlemmer har begynt å snakke om gamle og veldig skremmende ideer om at de vil begynne å demme opp elvene som går inn til Indus. Det vil føre til hungersnød og tørke i Pakistan, og for Pakistan så det en kniv mot strupen. Dette ikke noe som kan gjøres over natta, på grunn av at India har ikke vannreservoarer som kan holde vann i sånne mengder at de eventuelt kunne demme opp, holde på vannet, og hvis de var onde, slippe løs vannet for å flomme Pakistan. Men for Pakistan så dette ekstremt truende. Og denne avtalen har aldri blitt suspendert tidligere, på tross av at det har vært mange konflikter omkring Kashmir siden 64.
Men hvorfor suspenderte de den avtalen der? Var ikke det, de lager det ikke bare mer uro? Ja, men ting har endret seg. Og, ikke sant, 22. april, bare for å ta liksom hva som skjedde da. 22. april, så vi i Kashmir. Det disse indiske turistene vi snakket om da, som oppe ved Line of Control. De ved en by som heter Pahalgam, som en sånn turistdestinasjon. Så kommer det terrorister i militære klær, for disse turistene, tar og samler dem, tvinger dem da til å si vers fra Koranen, sjekker om de omskåret, og hvis de ikke kan vers fra Koranen eller omskåret, blir det henrettet, mennene blir henrettet. I alle fall så det 35 mennesker som går med, så vidt jeg fikk med meg 33 hinduer, en kristen og en nepaleser. Modi i 22. april så han i Saudi-Arabia, avbryter statsbesøket og drar hjem. Og vi skal snakke litt om BJP og Kashmir, men Kashmir viktig for BJP, det nå statsbærende parti i India, må man kunne si det nå. Kongresspartiet ligger fremdeles med brukket rygg, har gjort det i mesteparten av 2000-tallet. Nå det BJP som det store, for dem Kashmir viktig. Og Modi, som så langt har vært veldig tilbakeholdende når det gjelder maktbruk. Det har vært en endring i India, og denne gangen så var det klart at India kom til å slå tilbake, slik de ser det. De hevdet at Pakistan-staten står bak, uten å bevise det på noen som helst måte. Pakistan hevder som alltid at dette har vi ingenting med å gjøre, dette her insurgents, hvis dere ikke vil ha vold, så burde dere ikke okkupere, mener pakistanerne. Dette en følge at dere okkuperer Kashmir, ikke bland oss inn i det. Indierne mener at dette her ISI, den mektige pakistanske etterretningsorganisasjonen, som de mener alt opp en organisasjon som de mener liksom hodet på en hydra som heter Lashkar-e-Taiba. Organisasjonen som tok ansvaret for denne terrorangrepet kaller seg The Resistance Front, oppstod i 1992 eller noe sånt, men som India hevder at bare en tentakkel av Lashkar-e-Taiba, som de mener et produkt av etterretningstjenesten i Pakistan, opererer fra Pakistans territorium. Vi skal komme litt mer inn på det, hvorfor det ikke så sikkert som det indierne hevder, men det hvordan indierne ser det. Skal vi hoppe tilbake til historien til, du har snakket litt om før andre verdenskrig, det liksom, det kanskje et viktig skifte, nesten sånn nullpunkt rundt denne episoden her med før og etter andre verdenskrig, det ikke det? Ja, ok. Nå skal jeg også snakke litt om historie på subkontinentet. 1947 så på grunn av at Nehru og Jinnah, landsfedrene til de to landene respektivt, kjente hverandre godt, begge to advokater, hadde sonet fengsel under britene sammen, begge to førsteklasses intellekter. Nehru ønsket å holde hele det britiske India intakt. Jinnah mente at det kommer ikke til å gå. Staten Pakistan oppstår. Staten Pakistan litt underlig på grunn av at Pakistan betyr de renes land, og så skulle det bli et muslimsk hjemland. Men det muslimske hjemlandet oppstår veldig langt fra sitt eget kjerneområde. Hvis man skulle snakke om et kjerneområde for det muslimske subkontinentet, så det definitivt Lucknow og Hyderabad i Andhra Pradesh og Uttar Pradesh. Dette hvor deres kultur står sterkest. Dette hvor de har sine beste universiteter. Dette hvor man snakker den vakreste urdu. Men når da India oppstår, så det jo et lappeteppe av kongedømmer. Og hva Nehru sier at han tilbyr da disse maharajaene, over 200 av dem, dere må velge hvilket land dere vil være i. Alle velger India, unntatt 3. Den ene jo åpenbart Hyderabad,
som på størrelse med Frankrike. Maharajaen der eller Nassimen verdens rikeste mann, og slutter seg til Pakistan. Det aksepterer ikke Nehru, vil ikke ha en bit av Pakistan midt i India. Så det ender faktisk opp med at den indiske hæren går inn, beseirer Nassimens styrker, og blir innlemmet på tross at de slutter seg til Pakistan. Og så det en liten sånn tapp på en halvøy nede i, hva heter det der? Sånn Gunagud. Ja. Gunagud var et bitte lite kongedømme som sluttet seg til Pakistan. Og igjen så aksepterte ikke India det, så de aksepterte ikke sin egen deal. Man kan jo forstå det at du kan ikke ha en bit av Pakistan midt inne i India, men da var det også en Nassib som var han huskes mest av historien for at han var så utrolig glad i bikkjer. Brukte 20% av statens inntekter på kennelen sin. Men han måtte bare emigrere, dro til Karachi med noen av hundene sine, forsvant ut av bildet. Og jeg nevner det bare, for jeg vet det mange norsk-pakistanere, og det grunnen norsk-pakistanere til at en bitte liten del av India fargelagt som Pakistan på pakistanske kart. Men naturligvis den delen som blir Pakistan Bangladesh, eller Øst-Pakistan. Så du får et Pakistan som i nord og i øst, med veldig mye India imellom. Og splittelsen av disse to landene et gigantisk sjokk for et veldig sammensatt multietnisk imperium. Det millioner av flyktninger ender opp på begge sider av grensen. Altså muslimer som drar mot nord, og hinduer som drar mot sør. For eksempel, du vet han Himanshu Gulati, norske stortingsrepresentanten, en av de hinduene som må flykte fra Pakistan med omtrent skjorta på ryggen og komme seg til India. Store massakre, veldig mye vondt blod. Og naturligvis så det tredje store området som uavklart på dette tidspunktet, Kashmir, som blir fokuset. På grunn av at som jeg nevnte, så oppstår Jammu og Kashmir i 1864 av restene av Sikh-imperiet, som den siste store krigen som britene kjemper mot et indisk kongedømme. Og det var en skikkelig utfordring, for sikhene hadde en veldig moderne hær. Og jeg vil kanskje si at hvis man skulle gradere britiske seire i kriger på subkontinentet, så det Anglo-Sikh Wars. Det var 3 av dem. Som de tøffeste kampene de involvert i. For dette storskala. Britene vinner. De tar Koh-i-Noor-diamanten, som blir sendt og blir juvelen i kronen. Og man får da en Maharaja, som etter hvert blir Hari Singh. Hari Singh hindu. Og når da disse to landene deles, så Hari Singh egentlig lite interessert i å slutte seg til noen av dem, på grunn av at disse jo nasjonalstater og demokratier og sånne ting. Han jo eneveldig konge, så han får tenke seg for seg at dette her Kashmir skal bli liksom som Sveits da. Og det ser litt annet ut som Sveits. Kul idé. Ja, men jeg hadde også makten hans da. Så han nekter å inngå noen deal med noen av partene. Men så i 1947 så kommer Pashtun-gerilja over grensen. Og her må jeg bare komme et lite sånn, og dette litt sånn viktig for å forstå, sånn at ikke bare det indiske narrativet kommer fram. Jeg har sett det med egne øyne i Gilgit i Pakistan, at Pakistan ganske urdu og punjabi-dominert, mens når du kommer til tribal areas, som en veldig merkelig del av Pakistan, som en del av Pakistan, men ikke en del av semi-autonom region. Og der pashtunere, som, nå kommer norsk-Pakistan til å bli dritsur på meg, men som punjabine livredde for. Det klinger gjerne, liksom. For jeg sikkert fortalte det før, jeg var oppe i Gilgit, jeg gikk og spiste litt sandwich, liksom, og så går jeg rundt et hjørne, og så det
plutselig liksom midt oppe i et sånn her islamistisk vekkelsesmøte med en eller annen sånn mullah-type som står og skriker inn i eller brøler inn i en mikrofon, og folk svarer, og jeg kan se på øynene til folk at her bør ikke jeg være egentlig. Ja. Så jeg liksom snur meg rundt og går rundt til neste hushjørne, og det første jeg ser da liksom 12 pakistanske soldater med hjelmer på og riflene sånn, og de ser så himla redde ut, for de har fått beskjed om at dette her skal brytes opp. Og det har de litt lyst til å være med på, fordi Pakistans kontroll over disse områdene ikke komplett. Og pashtunerne og en del av disse guerillaorganisasjonene tilbøyelig til å tro på Islamabad når de sier at dette ikke den pakistanske staten. Dette cowboyer med AK-47 som gjør mer eller mindre hva de vil. De ofte veldig islamistiske. Vi husker det under Afghanistan-konflikten også, om at Vesten klaget over at Taliban gikk frem og tilbake over grensa til Pakistan. Så dette må dere få kontroll på. Hva du prater om, liksom? Men så den andre delen også, om at pakistanerne, de skyldte jo Osama bin Laden. Og da hevdet de også at de heller ikke visste noen ting om liksom, at han tilfeldigvis gjemte seg liksom, 2 steinkast fra militærbase. Står ikke helt til troende da. Jeg tror at det en del å gjøre med ISI, som en stat i staten i Pakistan, som gjør mer eller mindre hva han vil. En stat i staten, altså en helt vill utgave av CIA, liksom? Ja. Riktig. Men ikke sant, så jeg nevnte Jinnah, ikke sant? Jeg mener at den store katastrofen for Pakistan at Jinnah dør så tidlig. For Jinnah dør kort tid etter Pakistans uavhengighet, mens Nehru får leve i mange år og blir veldig viktig i den indiske statsbyggingen. Og dette var intellektuelle mennesker som kunne statsforvaltning, hadde veldig bestemte oppfatninger av hva slags stater de ville bygge, men Pakistan blir ranet for Jinnah. Og det noe av grunnen til at det Pakistan vi ser i dag, ikke sant? Folk vil vite at statsministeren i Pakistan heter Mohammad Sharif, men det ikke han som styrer landet. Det jo ingen i Pakistan som tror at han styrer landet. Alle vet jo at det Asim Munir, som den chief of staff, altså forsvarssjef. Det han som styrer landet. For de fleste land har en hær, men i Pakistan så hæren et land. Og Pakistan har i løpet av, mens Nehru slår inn på en linje der han sier at India skal bygges opp rundt de 3 prinsippene som da self-reliance, altså at man skal være selvgående, på sett og vis. Altså at man skal autonome? Nei, det handler om selvproduksjon, at man skal ikke importere noen ting. Vi skal lage allting hjemme. Sosialisme, Nehru dro til Moskva, og ble liksom helt fjettret og forelsket i kommunismen, så det ville han ha en bit av. Ikke så hyggelig for inderne, men og så, hva var det tredje? Non-alignment. At det ikke skal være bundet til noen. Fortsatt så non-alignment veldig viktig i India. Mens Pakistan, etter litt om og men, og etter en del, la oss være ærlige, militærdiktatur, Ul-Haq, drapet på Zulfikar Ali Bhutto, som blir myrdet på 70-tallet. Hans datter Benazir Bhutto blir også myrdet. Alt dette her, Pakistan har vært et treblete land, og det en ting når jeg snakker med norsk-pakistanske venner, liksom en av de tingene som alle norsk-pakistanere veldig irritert over, liksom at landet så korrupt. Det ikke en velfungerende stat. På tross av det så hadde Pakistan bedre vekstrate enn India, på grunn av at India forsøkte seg på en dose sosialisme, som jo aldri en god idé. Ja. Og da India fikk det man kalte helt frem til nylig the Hindu rate of growth, altså en vekstrate på 3,5% eller noe sånt, mens Pakistan lå rutinemessig over å være et mer moderne samfunn. Sånn det ikke lenger nå. Det India og Pakistan som nå står med kniven på strupen på hverandre. Pakistan 2 knepp unna å være en failed state, og har brutt forbindelsene til USA. De får ikke lenger militærhjelp fra amerikanerne.
USA forsøker å kurtisere India, og Pakistan har erstattet sin patron, som har blitt erstattet USA med Kina. For eksempel så, jeg tok og sjekket i Sipris årbok når jeg skulle lese meg litt opp på dette, 80% av alt militært utstyr kjøper nå pakistanerne fra Kina. Og for India, dette er viktig når det gjelder Kashmir, på grunn av at jeg nevnte at det er tre store land som har en bit av det. Kina er det tredje. Og Kina har da bygget opp denne her China-Pakistan Economic Corridor, som går ned til en utskippingshavn nede ved Karachi, som har blitt veldig viktig for Kina. Det betyr at Kina kommer ikke sannsynligvis til å stå på siden dersom India invaderer Pakistan. Så denne konflikten har et potensial til å eskalere ut av all kontroll. Så det er jo at Pakistan kjøper nesten alt sitt militærutstyr fra Kina. India, hvis nok, jeg vet ikke om du kan backe de tallene, kjøper noe sånn som 60% av sitt militærutstyr fra russerne, og 40% av oljen sin fra russerne. Ja. Så russerne, god relasjon til inderne, både militært og handelmessig, men også har jo en interessant forbindelse med Kina når det kommer til Ukraina-konflikten. Men her også virker det som at både Russland og Kina har motstridende interesser med India og Pakistan. Definitivt. Så her, dette er jo en skikkelig... Og så er USA også som på en måte er inne på, skal vi si, Indias side. Og dette er liksom, vet ikke om dette er litt for tidlig å ta inn i samtalen, men Apple har vel flyttet sin produksjon fra Kina til India nå, bare for et par dager siden. Ja, det stemmer. Men det som er underlig er jo det at mens vi lenge så på India og Kina som iboende fiendtlige land, så nevnte jeg det liksom, Nehru drar til Bandung-konferansen, tror jeg det var 1951. Det er veldig hyggelig at folk sender meg e-poster hvis jeg har sagt noe feil. Folk må huske liksom at vi, heller ikke min hukommelse er helt perfekt. Det er en åpen samtale, dette er ikke et foredrag eller en bok, så vi må med forbehold ha oss unnskyldt når vi tar feil. Ja, så India spiller på alle hester, og det er liksom litt sånn interessant at en av grunnene til at vi har vært så forsiktige med å sanksjonere russisk olje, amerikanerne har vært forsiktige med å gå etter skyggeflåten til russerne, er på grunn av at de leverer så mye olje til India, og hvis vi stopper det, så kommer India til å slite, og derfor så gjorde man ikke det. Og så var vi, etter at amerikanerne så greier mot India, så snur India seg rundt og åpner for kinesiske investeringer i India. Sist gang jeg var i Delhi nå for 2 uker siden, på hotellet jeg bodde, stappfullt av kinesere. Og det har jeg aldri sett før. Masse kinesere. Det er ikke bare Apple som flytter, det er masse andre kinesiske bedrifter også som begynner å se, for det er lavere produksjonskostnader i India. Inderne er flinke. Kina er i ferd med å bli litt for rikt til å lage gummigakkaker. De ønsker å komme seg opp på mer iPhone-nivå. Og en del av den industrien nå flytter over til India. Men denne Kashmir-greia, det vekker så mange vonde følelser. Ikke sant? For i 1959 så flyktet Dalai Lama fra Tibet til India med flere tusen av sine følgere. Han slår seg ned i Dharamsala, som ligger faktisk ganske ikke mange steinkast fra pakistanske grensen. Det tar Kina veldig dårlig og invaderer India i 1962. Dette er et utrolig sjokk for India. De ser hvor dårlig rustet de er til å møte kineserne, og de taper. De taper stort. Kina tar en godt stykke land av Høyhimalaya. Det er ingen som bor der oppe, og det er ingen ressurser eller noe sånt, men de tar mye territorium, og India kunne ikke gjøre noe som helst. Og de var livredde for å liksom... Jeg snakket en veldig god indisk venn som sendte meg noen videoer fra familien hans i Jammu, som der folk hadde bare sånn filmet på, der du ser liksom eksplosjoner, kvinner som skriker, mørklagte byer, og han sier liksom at flyplassene akkurat nå, flyplassene i Delhi er stengt. De øver seg på mørklegging. Dette er første gang siden 62 at de mørklegger de indiske byene. Om natten så går kolonner av militære kjøretøyer og tog, alt sammen mot nord. Nå tømmer India militærbasene sine, regimentene skal mot nord.
og det gjør folk vettskremte på grunn av at dette en skala der India nå plutselig liksom reiser seg og børster av seg støvet i full høyde. Vi tror at man ser lignende ting i Pakistan, så man forbereder seg på krig, selv om jeg ikke tror at det vil bli krig, fullskala krig. Jeg tror ikke at noen av partene har interesse for det. Jeg tror at i Pakistan så landet for svagt til å utkjempe en sånn konflikt. For India så vil det være en distraksjon, lite å hente på det. Men så det også liksom, det så mye historie her, og denne gangen så ser det ut som at Modi ikke har tenkt å være grei. India opplever nok at de har vært grei, denne Lashkar-e-Taiba. De angrep parlamentet i Delhi. De angrep Taj Hotel i 2008 i Bombay, der det var 4 dager lang massakre på hotellet, der masse døde, 175 drepte. Og India opplever nok at de har vært fredsomme, at de ikke har latt dette få konsekvenser for Pakistan, mens alle i India mener at dette Pakistans skyld. Om det sant, det noe annet. Det kan ikke jeg si. Det eneste jeg kan si at India har visst ikke lagt fram noe bevis på at den pakistanske stat har vært involvert i dette. Og vi vet at Pakistan et land som ikke har fullstendig kontroll over alle mennesker som har våpen. Det en av de tingene jeg virkelig la merke til i India kontra Pakistan, jo at det så mye mer våpen i gatebildet i Pakistan enn det der i India. Men det også liksom, dette Kashmir-spørsmålet liksom et sånt smygstikk som aldri slutter å klø. Og Kashmir har blitt veldig viktig i statsbyggingen i Pakistan. Det noe som alle skolebærerbarn i Pakistan blir lært, at Kashmir vårt, det en urett. De lurte oss. Og det jo de har jo liksom, de har jo et poeng også. Og for meg så det liksom, bare til å vende tilbake til hva som skjedde i 47. Vi snakket jo om Hari Singh, ikke sant? Hari som ikke ville hverken bli pakistaner eller inder. Det som skjer da når disse pashtunerne kommer over grensa og begynner å pushe ned mot hovedstaden Srinagar, og de kommer liksom 30 km fra Srinagar, da får Hari panikk og ringer Nehru og sier jeg trenger hjelp. Nå vi tilbake på forordens skyld, nå vi tilbake i 1947. Ja. Og da bare utpresser Nehru han og sier at hvis du har hjelp, så skriver du under på at du slutter deg i India. Han våger ikke annet, skriver under, og da begynner India å fly inn soldater til Srinagar, bekjemper disse militsene, pusher dem tilbake, og etterkommer den pakistanske hæren. Pakistanske hæren på dette tidspunktet bedre enn den indiske hæren. De okkuperer høydedragene øst og nord for Kashmirdalen, som nå Pakistans territorium. Og når støvet legger seg, så etableres det som den de facto grensen, som de kaller the line of control. Hverken India eller Pakistan anerkjenner denne grensen. Det som en faktisk grense. Så India aksepterer ikke at pakistansk Kashmir pakistansk, og Pakistan aksepterer ikke at indisk Kashmir India. Men for det meste så har dette gått sin skjeve gang, så som da det mange år siden jeg var i Kashmir, og jeg la jo merke til et ekstremt tungt militært nærvær fra indisk side, der soldatene som jo kommer fra sør nok var og ble opplevd som et fremmedlegeme, og som var brutale, spesielt mot den muslimske befolkningen, litt av en sånn Gaza-følelse liksom. Mye roadblocks, mye sjekking, mye løfting av burkaer og den type ting. Har vi nevnt at det en muslimsk majoritet i Kashmir? Ja, men det bare en muslimsk majoritet i den viktigste delen av Kashmir. Altså i Kashmirdalen og Srinagar så det helt klart muslimsk majoritet. Eller det var det. Fordi jeg nevnte at ikke sant, BJP, Janata Party, som Modis parti, den politiske fløyen av en bevegelse som heter RSS. Og RSS hindu-nasjonalister, og ble behandlet veldig lenge, spesielt av Kongresspartiet og Indira Gandhi og sånne ting,
ledet landet, ble behandlet omtrent slik AFD blir behandlet i Tyskland, som et svært problematisk fenomen som burde vært forbudt. Og tidvis så ble det også forbudt. I 2019 så sitter Modi ved makten og føler seg sterk nok til å innfri et av de aller viktigste kravene til RSS, noe som RSS har lovet sine medlemmer helt siden 1800-tallet. De vil ha Kashmir. For i 47 så får, selv Delhi forstår at dette her var en litt dirty måte å gjøre det på, så Kashmir får en litt spesiell rolle i den indiske grunnloven, som i artikkel 370. Og RSS gjorde det klart at artikkel 370 skal suspenderes. To elementer, det er mange elementer ved dette, men to elementer som er viktige for vår diskusjon nummer 1, at folk fra andre deler av India får ikke lov til å kjøpe land i Kashmir. Så du må være fra Kashmir for å kunne kjøpe i Kashmir, for at ikke befolkningssammensetningen skal endre seg. Og det andre var at Kashmir hadde sin egen grunnlov, og hadde en grad av indre selvstyre som ikke andre indiske delstater har. Så det var litt sånn som Texas i USA, eller Bayern i Tyskland. Ja, en del av staten, men litt annerledes. 2019 så suspenderer de det, tar det vekk. Splitter ut Jammu i de buddhistiske områdene, og nå fra 2019 så begynner man å få ganske mye storstilt innvandring inn i Kashmir. Og det er derfor jeg er litt sånn usikker på befolkningssammensetningen nå, på grunn av at med et land med 1,5 milliard mennesker, så blir befolkningssammensetningen ganske raskt endret på. Og jorda var mye billigere i Kashmir, åpenbart, på grunn av at det var ikke så mye penger der, og utenforstående kunne ikke kjøpe. Så jeg har venner som har kjøpt seg hus og gårder, hytter i Kashmir, for det var en billig ting å gjøre. Og dette er jo nok også noe av grunnen til at Kashmir-spørsmålet flammer opp igjen. Det er litt sånn gasaktig. På grunn av at dette er i ferd med facts on the ground er i ferd med å endre seg, så tror jeg at sjansen for vold blir større, og det at India begynner å gjøre om Kashmir mer til en turistdestinasjon, med hopetall av indere som drar på ferie dit, det er ikke helt tilfeldig at det var turister som blir angrepet. Og vi snakket om den Lashkar-e-Taiba. Jeg vet ikke om det er et spøkelse som er skapt av indisk etterretning, for de mener at det er hydra, det er hodet, og så er det slanger som kommer ut av dette hodet, eller om det er en reell greie, men det er hvordan indere ser det. Og at denne organisasjonen, som pakistanerne sier, hei, dette her er bare folk som dere har pint og plaget i Kashmir, som har flyktet over grensen til Pakistan, og som reiser tilbake for å kjempe for sitt hjemland. Dette her har dere lagd selv. Mens inderne mener, nei, dette er den pakistanske staten som står bak. Og det er jo derfor, når da India svarer, så svarer de med luftangrep på 9 ulike steder. De fleste av dem i pakistansk Kashmir, som på en eller annen måte blir sett på som fair, på grunn av at det er det er et spesielt område for Pakistan også, men de angriper også Pakistan proper. De går etter steder som deres indiske etterretning hevder er kjente hjemmesteder og mobiliseringssteder for Lashkar-e-Taiba. Blant annet har vi sett bilder av en sønderbombet moské. Det er tenkelig på grunn av terroristorganisasjoner skjuler seg alltid blant sivile. Og ofte vil de velge steder som det vil ta seg veldig dårlig ut om du bomber. Sykehus, barnehager, skoler og moskéer. Ja. Det vekker sterke følelser, og med rette. Så jeg kjenner jo også at når folk brenner kirker, så kjenner jeg at jeg blir også moralsk opprørt. Dette kjenner vi fra Hamas-problematikken også. Ja, ikke sant? Pakistan hevder at de har skutt ned 5 indiske fly. Synes jeg er veldig usannsynlig. Sannsynligvis mer droner. Bare sånn interessant greie, du nevnte at du hadde tallene, jeg husker ikke hvor mye, men det er helt klart at mesteparten militærutstyr inderne kjøper fra 60% var det som jeg fant. Vet du hvem nummer 2 er?
USA? Nei, Frankrike. Frankrike? Ja. Og dette jo litt sånn interessant, for India helt til relativt nylig ville fått et kjempeproblem med å slåss med Pakistan, på grunn av pakistanerne har bare et mye bedre luftvåpen. Pakistanerne flyr F-16, men de har også kjøpt en drøss med den nye kinesiske JF-17, kodenavn Thunder. Som de fleste eksperter mener et møkkafly. En billig kopi av F-35 som egentlig ikke funker noe særlig, men det mulig at vi kommer til å få se hva det flyet godt for da, hvis det blir fullskala konflikt. Mens India har nå fått levert 64 Rafale-jagerfly, som utrolig bra fly. Sånn som, man skal jo ikke kritisere norsk regjering, men hvis vi ikke hadde kjøpt F-35, så ville jeg tippet at Rafale ville vært det beste fly vi kunne kjøpt, og franskmennene har også et av de beste missilene, Scalp-missilet. Så India har nå et luftvåpen som i stand til å kjempe, for første gang på veldig lenge, for de fløy jo migger, utdaterte migger, som pakistanerne ville spist til frokost. De har, som jeg nevnte, et veldig bra fly på, kjempegode piloter. Mens nå tror jeg at indierne, men de flyene blir jo levert liksom, for et par måneder siden. Jeg vet ikke om pilotene deres trent til å bruke dem en gang. Det har jo, hvis jeg kan bare hoppe litt tilbake i pakistansk historie, så det jo liksom i 1971, etter en lang periode med militærdiktatur, så har man valg i Pakistan, øst og vest. Og i Øst-Pakistan så oppstår det en separatistbevegelse, en uavhengighetsbevegelse, primært på grunn av at de mener at Pakistan underinvesterer i Bangladesh, med rette. De mener også at pakistanerne rasistiske mot bengaliene i Bangladesh, også sannsynligvis sant. I alle fall når du ser hvor lite innflytelse denne kjempestore befolkningsgruppen hadde i enhetsstaten, så kan man godt forstå. Pakistan svarer med å rulle stridsvognen ut i gatene i Dhaka. Borgerkrig starter. I Pakistan har rundt 100 000 mann. Kjempestore overgrep mot sivilbefolkningen, masse voldtekter. Og India, under Indira Gandhi, begynner å klø litt, sender hæren mot grensen, og så presterer jo pakistanerne å gjøre det dummeste du kan gjøre. De begynte å bombardere indiske flystriper i India. Og da har jo indierne fått et casus belli som dette, grunn til å gå til krig. Så de slipper båndet på Rottweileren, og i løpet av 2 uker har de beseiret de pakistanske troppene. For det er veldig morsom sånn dialog mellom disse 2 generalene. Jeg husker ikke navnet på dem. Begge 2 jo Sandhurst utdannede. Begge 2 snakker jo sånn clipped British English. Ja. Så var det fra den indiske generalen som sa, my dear Abdullah, the game is up. I suggest you surrender. For de venner da. De har studert sammen, ikke sant? Ja. Men hvilket år var det vi var i nå, sa du? 1971. 1971, ja. Men dette her kommer litt an i forhold til stormaktsspillet, på grunn av på dette tidspunktet, så dette jo Nixon, Kissinger, og nå i 1971, indiske tropper har gått inn i Bangladesh, eller det som blir Bangladesh, og den amerikanske femte flåte på vei mot det indiske hav. Pakistanerne håper at USA kommer til å intervenere på sin venns side. Amerikanerne med Pakistan, og de håper da at amerikanerne kommer til å bruke våpenmakt for å forsvare Øst-Pakistan. Men de taper for raskt. Amerikanerne kommer seg ikke på plass. Det kommer indierne aldri til å glemme. I alle fall så det ikke glemt nå. At amerikanerne forsøkte å gripe inn, og de anser det indiske hav for å være Bengalbukta for å være deres innhav. De aksepterer ingen andre der. Og det gjør det til i dag, liksom. Og det har vært vanskelig. Indierne stoler ikke på amerikanerne i det hele tatt, og det noe av grunnen til at de fortsatt kjøper med militærutstyr fra russerne, fordi samtidig som at det kjempes i Bangladesh, så presterer Pakistan å gjøre enda et feilgrep. De går over grensa ved Baga i Punjab, altså i nord. Jeg kan ta sikkert og fortelle den historien en gang til. Jeg var på tog på Tøffene, liksom sånn litt av sånn The Gambler. Han
On the train bound for nowhere, I met up with a gambler. Så jeg liksom ble sittende med en gammel sikh. Så jeg kunne se med sånn her, var så rak i ryggen som bare tusa militær. Ikke sant? Så ble jeg sittende og pratet om oberst. Så forteller han, nå vi liksom 1971, og han ved grensa. Altså, får du beskjed om å invadere Punjab. Og så sier han liksom, I ordered my men to go forward, but nothing happened. And then he struck me. They are afraid. Then I said, and then I told my men, what? Did your mothers tell you were never going to die? There is the enemy. Stand up and fight. India går over grensa, okkuperer flere 100 kvadratkilometer av Pakistans territorium, og dette heartland for Pakistan. Og dette går ikke for Pakistan. De må gi seg. Etter 71 så får du får Shimla-avtalen, og ting roer seg ned til det nivået som har egentlig vært helt frem til i dag. At det har vært perioder hvor forholdet har vært elendig, og det har vært konflikt og skyting, men ingenting storskala. Man må huske hvor store disse landene Det nesten sånn brutalt å si, men liksom noen dusin drepte, det pølser i slaktetiden. Ja. Hvis det blir krig, så kommer det ikke til å være den skalaen på tap. Altså, da blir det svært. 100 000-vis? Og millioner, for dette må jeg tenke på at dette jo 2 atommakter, ikke sant? India har, jeg slo det opp, ifølge SIPRIs årbok for i år, så har India 180 atomvåpen, Pakistan har 170, men India har en atomdoktrine som man kaller no first use. Ja. Altså at de vil ikke bruke atomvåpen hvis de ikke har blitt angrepet med atomvåpen, og de planlegger ikke krig med atomvåpen. De svarer bare med atomvåpen. Og det også hvordan vi ser det i Vesten. Det hvordan USA, Storbritannia, Frankrike, de ser på atomvåpen som et avskrekkingsvåpen. Pakistan mer som Russland. Altså atomvåpen en del av deres krigsplanlegging på grunn av at Pakistan har ikke den strategiske dybden som det India har. Ja. Du skal kjempe lenge før du okkuperer hele India. Så India kan trekke seg tilbake og kjempe, mens Pakistan, deres viktigste område, deres viktigste by, Lahore, ligger så nære, ikke sant? Men det jo helt sprøtt at den ene parten ikke utelukker første bruk av atomvåpen, for det jo et sånn first mover advantage også, så hvis du massivt peprer med atomvåpen før du går inn også, så vil du jo helvete være løs. Men du vil jo få visse fordeler av å ha en sånn attitude også, men det jo det noe litt sånn... Ja, men jeg liker hvordan du tenker. Jeg tror at du tenker veldig riktig omkring det. Ikke sant? For det jo Putin-strategien. Om å si at... Gjør deg uforutsigbar. Jeg har atomvåpen, jeg kan finne på å bruke dem. Ja. Jeg forteller deg ikke når, men vi ganske jævla nære nå. Jeg vil gjerne be om unnskyldning til min prest, som ba meg om å slutte å banne på podcaster. Jeg har dårlig innflytelse på deg, sikkert. Ja, det var presten min som sa at jeg hadde sett. Jeg så en sånn podcast med Wolfgang Wee. Den var veldig fin. Ja. Men du, jeg legger merke til at du sier veldig mye Gud bedre og andre mindre. Kanskje du kan bruke det litt mindre? Ja. Eller ikke i det hele tatt? Hvordan reagerte du på det? Han presten min, jeg må gjøre som han sier. Så jeg ber om unnskyld, jeg skal ikke banne så mye. Men uansett. Godt idé. Men det jo bare sånn til det, da, så det sånn, jeg så på noen amerikanske forskjellige podcaster jeg sjekket ut i forkant, og da var det et utklipp fra en uttalelse fra en offentlig pakistansk tjenestemann, Fisal Kundi, jeg vet ikke om hvor sentral han på en måte i pakistanske systemet. Dette her kommer da fra 30. april, og han så sier det at atombommene våre ikke ment for å utstilles i museum. Vi vil bruke de hvis vi blir angrepet av India. Everything is fair in love and war. Ja. Det er på dette nivået intensiteten ligger nå. Ja, for Pakistan underlegen India når det gjelder konvensjonelle våpen. Nå det slik at den indiske hæren ikke mye å skryte av. Selv om de har blitt veldig mye mer liksom skuldre tilbake og brøstet ut når det gjelder forsvaret. De har blitt mer militariserte i løpet av bare de siste par årene. Og du ser også på soldatene at de har bedre utstyr, de i bedre form, det mindre kulemager og motorsykkelbarter enn det var før. Men de har stridsvogner som jeg vil gå ut for at det tekniske faguttrykket at de suger.
De har en stridsrifle som fungerer dårlig. Mesteparten av utstyret deres liksom sånn russiske hand-me-downs. Apropos ting ikke India glemmer, 71, da hadde de nødt til å kjøpe seg en hel haug med nye MiG-21-er. Jeg tror, Anne historie, jeg fortalte den før, men jeg kan sikkert fortelle igjen, liksom, at jeg var på og kjørte motorsykkel oppe ved Shimla. Kjørte meg vill, endte opp i en liten landsby, fullstendig mørklagt. Og det var litt sånn, så jeg var så trøtt og sliten, kunne ikke kjøre videre. Så jeg bare banket på en dør, og så fant de skolelæreren som snakket perfekt engelsk, og jeg fikk lov til å overnatte på skolen, på gulvet på skolen. Så vi ble utrolig hyggelig, som mild mann, som fortalte at han har vært flyingeniør før han ble lærer. Så vi satt og bare drakk chai liksom, mens natten senket seg. Så forteller han i 71 at de hadde nettopp fått levert MiG-21-er, og han som ingeniør så var det bare, dette her var jo toppteknikk. Og det var det faktisk en av de få områdene hvor Sovjetunionen faktisk produserte ting som var like bra og bedre til dels enn Vesten var akkurat på jagerfly. Så han følte jo at dette her var julaften. Og så forteller han liksom at også når da krigen begynner, så plutselig får de beskjed om at russerne kommer. Det kommer en svær Tupolev-maskin, så han beskriver det. Ut kommer det liksom bare ned med lemmen, og ut kommer det liksom russere i sånne hvite dresser med hvite hansker. Så bare kjører rett bort til de nye flyene som står der, og bare løfter ut hele cockpiten, og plugger inn nye cockpiter, for de har fått eksportversjonen som er dårligere enn deres egen versjon, men så russerne sier, har dere tenkt å bruke dem i krig? Da må dere få fra øverste hylle, liksom. Det glemmer ikke inderne. At russerne var der i nødens stund, og amerikanerne dolket dem i ryggen i nødens stund. Og det glemmer de ikke. Det er jo interessant det der med jagerflyeksport spesielt. Jeg så et klipp også fra en eller annen fra den amerikanske forsvarsindustrien eller et eller annet i ganske høyt oppe i systemet som sa at han synes israelerne var så jævlig utakknemlige og kravstore i forhold til amerikanerne når det kom til jagerfly. Altså det er snakk om at det var en F-35 som israelerne ville ha. Og da var det sånn at USA sier, ja, vi lager en Israel-versjon som er tilnærmet vår egen, men det får selvfølgelig ikke vår fullblods F-35. Hvis den blir skutt ned og russerne kan reverse engineer it, så er det en fare. Det er jo ikke det som er problemet. Problemet er at israelerne stjeler jo amerikansk teknologi og selger det til India. Ok, ja, ikke sant? Og det er for Israel er jo det tredje landet, liksom nummer 1 på Russland, Frankrike, og så er det Israel. Israelerne selger veldig dyre ting. Som jo ofte er liksom tweaka amerikansk teknologi, så amerikanerne har jo forstått det også å gi liksom øverste hyllegreier til israelerne. Israelerne er kjempeflinke med teknologi, så liksom de bare skrur og mekker litt, og så selger de det videre, og det er jo gode penger i forsvarsmateriell, bare spør Kongsberg-gruppen. Fy fader, altså det er jo nesten en egen gruppe, egen samtale. Altså hele den norske våpenindustrien. Kongsberg-gruppen har doblet profitten fra i fjor til i år. Jeg tror det er ganske mange nye millionærer og rike folk som bor i Kongsberg-området. Jeg tror boligprisen er ganske høy nå. Ja, Ola Borten Moe hadde jo aksjer der, men han måtte jo selge de. Han sikkert sier Sorry, Ola. Ja, stemmer det. Men det er jo interessant at de store våpenprodusentnasjonene, de selger aldri toppmodellen. Den beholder de selvfølgelig selv, og så selger de en litt nedskalert ikke gi vekk alle hemmelighetene type utgave til sine allierte. Men det er også som de F-35-ene til Norge, de kan vi bare få lov til å bruke hvis amerikanerne vil. Og det er også noe som er en pågående diskusjon i Storbritannia, er jo om britene kan bruke sine egne atomvåpen. Oi. Jeg var oppe på nordmenn. Av og til ble jeg så utrolig lei av nordmenn. Var oppe på Svalbard, og så hadde i Shanghai han der John Bolton, som er et av de menneskene jeg har mest forakt for i hele verden. Hauk, neokon, liksom drypper blod av hendene hans. John Bolton var jo en av de guttene som mente liksom at Irak er gøy, liksom, men ekte menn drar til Iran. Liksom, og nå er han da blitt sannhetsvitne på grunn av at han snakker dritt om Trump, så nordmennene sitter jo og klapper som seler. Ikke sant? Jeg vet dere hvem han fyren her er? Er han et sannhetsvitne? Han syntes å være mer villig til å jobbe med Trump helt til han ble sparket, og han har jo ikke vært på innsiden, han vet ingenting. Men så han fortalte en historie som jeg tror er sånn, da, at han var på middag med Trump i Buckingham Palace med dronningen. Og så var det Theresa May som var statsminister.
Og så refererte Theresa May til de britiske atomvåpnene. Og så sier Trump, hæ? Har dere atomvåpen? Som da selvfølgelig ble liksom, gaggen er jo at Trump vet ingenting. Men det er jo også mulig at han vet at britene kanskje ikke har atomvåpen. Ikke hvis ikke amerikanerne lar dem bruke dem. Hvordan kan det funke? Britene har gjort seg avhengig av amerikansk teknologi på samme måte som liksom, F-35-ene. De norske F-35-ene er sannsynligvis ikke i stand til å kunne utkjempe noen krig, med mindre amerikanerne sier ja, det kan dere få lov til å gjøre. Så de må så skrus på borti staten her i sted? Ja, jeg tror i alle fall at de kan skrus av. Ja. For dette er jo liksom, veldig mye av sånn high-tech her selges jo som en svart boks, ikke sant? Som det er ikke noen skruer og mutter som du kan skru av og begynne å reparere det. Hvis det går i stykker, så må du ringe til matmor i Amerika. Ja. De sender det til Houston, så skal de fikse det for deg. Ja, så det tilbake til India, altså disse flyene de da kjøpte. Ja, de fikk russerne kom da med godmiggen? Med godmiggen, altså nesten, topp hyllevare. Topp hyllevare. Pakistanerne hadde jo enda ikke egentlig fått F-16 on stream, så de fløy vel, jeg tror de hadde noen Starfighter og sånne ting. Uansett så klarte India seg bra i den krigen. Kjempeboost for da statsminister Indira Gandhi blir da sammenlignet med Durga, krigergudinnen som rir en tiger. For du tenker på at helt frem til 71 så hadde India bare tapt kriger, og spesielt nederlaget i 62 for Kina var utrolig smertefullt, og nå vant de. Og det ble liksom en kjempeboost for Indira Gandhi, som jeg mener jeg har lest en del om Indira Gandhi, og jeg er nok ikke en fan. Hun er en av de mest skamløse populistiske politikerne som jeg noen gang har lest om, og offret landets økonomi for sin egen popularitet. Og var ganske skamløs hvordan hun drev landet. Og den popularitetsbølgen som da kommer, bidrar jo til denne unntakstilstanden. Hun blir jo tatt i valgjuks, ikke sant? Og så blir hun avstengt fra å søke offentlig embete i en 6-årsperiode eller noe sånt, og så suspenderer hun grunnloven og innfører unntakstilstand og blir veldig arrogant, tror at India elsker dette. Når da unntakstilstanden blir opphevet, så taper kongresspartiet stort, og de taper hele Uttar Pradesh, som er den største delstaten i India, og som er deres hjemfylke, på sett og vis. Så det viste seg at den indiske befolkningen synes ikke at unntakstilstand var en veldig god måte å styre landet på. Hun var veldig arrogant. Folk vil kanskje huske at hun blir skutt i 1984. Det er etter igjen så er Punjab i søkelyset, men tilbake, vi husker Sikh-imperiet, ikke sant? Så Sikhene var en big deal, blir beseiret av britene, og ser på seg selv som noe litt annerledes. Og den indiske hæren, på grunn av at Sikhene er veldig krigerske, så var den indiske hæren, spesielt offiserene, var veldig mye sikher. Den såkalte Khalistan-bevegelsen, som ønsker å splitte ut og gjenskape det Sikh-imperiet, og kalle det Khalistan, okkuperer det gyllene tempel, fortifiserer det, så sender hun inn hæren og raserer det gyllene tempel. Og dette er noe som er fremdeles veldig vondt for sikhene. Hun får da en forespørsel fra sin egen administrasjon som sier kanskje vi ikke bør ha sikher i livvakten din. Og de har forstått dokumenten der hun bare har skrevet i margen, men vi er jo en sekulær stat. Punktum. Blir skutt på kloss hold av sine egne livvakter. Og dette er også India er jo lag på lag. Dette fører til ekstreme overgrep mot sikhene over hele India, hvor politiet ikke beskytter sikhene. De avvæpner dem og lar hindumobber gå berserk. Og det er også sånn at man alltid må huske at selv om India, slik jeg ser det, er
en pil og en lengten mot mangfoldig sammensatte samfunn, der veldig mange mennesker med veldig mange religioner og etnisk bakgrunn og språk fungerer bra sammen, så det også alltid mulig at ting går helt skeis. Og skal vi snakke litt om muslimer i India? Kan vi si, det hinduer også i Pakistan? Er det noe, hva minoritetene i Pakistan, og så kan vi fortsette på India som trådgiver? Ja, den kanskje viktigste minoriteten i Pakistan jo Ahmadiyya-muslimer. Hinduer ble tvangskonvertert. Pakistan skulle være muslimsk land, og det var jo veldig mye hinder rundt Karachi. Der var det tvangskonvertering. Kristne forfølges jo. Det kristne i Pakistan, men de forfølges jo. The most intolerant always wins, som Nassim Taleb skrev for et par år siden. Ja, i alle fall så det kunne man jo satt på det pakistanske flagget da. For religiøs toleranse nok ikke der Pakistan skinner mest. Men det jo også problemet med det når det gjelder India da. Fordi vi snakket om disse her indiske RSS eller BJP-prioriteringene. En ting som litt sånn vanskelig for utenforstående å forstå en mogul som heter Aurangzeb. Han har det svarteste navnet i indisk historie. Han var sønn av en av de virkelig store mogulene, Shah Jahan, som bygde hva heter det nå? Taj Mahal. En veldig opplyst hersker, en av de opplyste muslimske herskerne. Sønnen hans var ikke opplyst. Han hatet musikk. Det ikke, så han var vel kanskje ingen venn av Wolfgang. Ja, det kunne aldri vært. Nei. Men han hatet også hinduer. Som var de aller fleste av de folkene han styrte over da. Og fant ut at han ville begynne å innkreve Koranens jizye-skatt. Jeg vet ikke. Uansett så hodeskatt for folk som ikke muslimer da. At du må betale for å praktisere en religion hvis du ikke som i et lutfattig hinduer kanskje ikke var så trivelig å gjøre. Men enda verre, han rev helligdommene deres. Ikke i sør, men i nord. Så ble en lang rekke templer ødelagt. Dette noen ting som du må tenke på at RSS-bevegelsen som blir til BJP, som nå styrer India, oppstår i annen halvdel av 1800-tallet i kjølvannet av dette. Hindunasjonalismen, på enkelte måter så det et tilsvar til Aurangzeb, mogulen, som forsøkte å undertrykke hinduene. Modi har holdt taler om dette, og dette blir litt også, du husker Tucker Carlson-intervjuet med Putin, der Putin gir en svært lang forelesning om gammelslavisk historie. Dette tilsvarende for Modi. Dette noen ting som blir fremhevet i nasjonsbyggingen i India nå, som det uretten som skal gjøres om på. Underlig nok så ville du ville tro at India deres antikolonialisme ville være rettet mot britene, og det at de ble underlagt en fremmed makt. Nei, egentlig ikke så mye. Det veldig lite hat mot britene, eller egentlig ønske om å nøste i den historien. Det for perifere, radikale skikkelser, hungersnøden, Churchill i Bengal under annen verdenskrig og sånne ting. Men det noe som mindre flest bryr seg lite om. Men mogulene, det bryr de seg om. Som også, allting i India sammensatt, for de jo superstolte av mogulens monumenter. Om det Fatehpur Sikri, eller Taj Mahal, eller det røde fortet i Delhi, som nasjonale symboler av første rang, det liker de. Men mogulene liker de ikke, og det BJP. Og de har da gjenreist, og her det jo en sånn her, litt en sånn grapset og utrivelig historie. Og dette en sånn veldig viktig del av indisk historie, Ram-tempelet i Ayodhya. I Ayodhya så stod det en veldig vakker moské som het Babi Masjid. En veldig gammel moské, bygd i 1529, som hindunasjonalistene og RSS hevdet var bygget på toppen
toppen av en av disse moskeene som var blitt, en av disse hindutemplene som var blitt revet av muslimene. Og for å gjøre ting verre, så var dette da ifølge hindusk tradisjon fødselsstedet til en av deres viktigste guder, Ram. Bare for å liksom ta fakta i dette. Arkeologiske undersøkelser har ikke bekreftet at det sto noe hindutempel der, og vi har ikke historiske kilder som tyder på at noe hinduistisk tempel har blitt revet. Men motargumentet er at denne arkeologiske undersøkelsen fant sted på veldig kort tid, på grunn av at det ikke er lov til å grave på religiøse steder i India, så de gjorde det bare på 14 dager eller noe sånt, og det ble hevdet at man fant fundamentet til en kjempestruktur under da denne moskeen. Hva vet jeg? Det er i alle fall ingenting, det er ikke bevist at det sto et hindutempel der. Men for RSS og for BJP så var gjenreisningen av Ram-tempelet utrolig viktig. I 1992 så angriper hindunasjonalister moskeen og river den med sine hender med hammer og slegger. Så river de kuplene og banker den ned. I fjor så åpner tempelet i Ayodhya, som er et av de flotteste hindutemplene i verden. Og liksom dette her, fundamentet er stener fra hindumenigheter fra hele India, skrevet med hellige tekster fra deres hellige skrifter. Liksom det er en veldig sånn emosjonell greie. Og det er blitt et tempel som de fleste hinduer besøker, nesten litt sånn mekkaaktig. Men dette var jo et slag i ansiktet på muslimene. Dette ligger i Uttar Pradesh, hvor det er mye muslimer. Blant annet så ligger jo Lucknow, som er Urdus hovedsted for de intellektuelle universitetene, ligger jo Lucknow, ikke sant? Og for muslimene så er dette veldig vondt, og det forstår jeg. Og spesielt siden det gjøres så utrolig eklatant. Det er viktig å huske at dette var en reise som var lang. RSS ble forbudt i 92. Hele organisasjonen ble forbudt, og de 3 delstatene de styrte ble de fratatt makten i 92. Da var det kongresspartiet som styrte. Da var det Rajiv Gandhi som styrte, og han lovet å gjenoppbygge moskeen. Holdt ikke løftet. Akkurat sånn som Nehru aldri holdt løftet sitt om å gjennomføre en folkeavstemning i Kashmir. Og det er en sterk antimuslimsk bevegelse i India i dag. Jeg nevnte dette med at de fratok særrettighetene for Kashmir i 2019. Men året etter, tror jeg det var, så fikk man en lov der alle flyktninger fra naboland i konflikt, Afghanistan og sånne ting, ville bli tatt imot i India hvis de ikke var muslimer. Altså en antimuslimsk flyktningelov. Men hva er grunnen til i det sekulære at man er redd for at denne minoriteten etter hvert skal vokse opp og bli så stor at det blir en trussel mot majoriteten i sekulære? For kanskje i det sekulære samfunnet så må det vel kanskje være en stor majoritet for at det skal kanskje fungere? Det er jo ikke egentlig et stort problem. Eller kompabilitet som er Ja, kompabilitet. På grunn av at det, liksom, hvis India har en religion, så er det hinduisme. Det er det ingen tvil om. De fleste indere er hinduer. Men du må huske det at India er verdens nest største muslimske nasjon også. Det er mye folk der, ikke sant? Og under BJP så har ofte muslimene blitt fremstilt som et fremmedlegeme. Og det å bli begrunnet da i mogulstyret, og blir begrunnet i mogulen Aurangzeb. Det er sånn interessant, jeg tok å lese en bok om han, en revisjonistisk historie av en amerikansk forsker som heter Audrey Treschke, hun er borte ved Rutgers, der hun hevder at hans intoleranse er fabrikkert. Det er en fabrikkert historie om at hun hevder at om denne hodeskatten, den ble ikke praktisert, hevder hun. Hun hevder at det var veldig få templer som er dokumentert ødelagt.
deretter fulgte en veldig interessant historie. Dette faghistorikere, så dette ikke naturligvis så ble det et ekstremt hatobjekt for å skrive denne boka blant hindunasjonalister, og har blitt truet mye for det. Men i fagdiskusjonen så ender det opp et sånt kult paradoks, og det at hvis det ikke dokumentert, skjedde det ikke. Og en av fagfellene tok og viste til et annet eksempel. For av og til så det slik at historiske diskusjoner som handler om veldig mange ting blir konsentrert i ett kasus. Og det den andre historikeren, jeg husker ikke navnet hans i farten, påpekte var en diskusjon om hvor mye våpen var det i det ville Vesten. Fordi når du ser cowboyfilmer, så det veldig mye pistoler og rifler, og alle sammen væpnet hele tiden. Det det ville Vesten. Ja. Men så var det en historiker som hadde skrevet en bok der visste at sannsynligvis var det veldig lite våpen i Vesten. Og han begrunnet det i at i sånne arveregistre, der du hadde detaljer om hvem som arvet hva, da. Liksom Trude for gården og Guri for brønnen, ikke sant? Mens det var veldig sjelden at våpen var nevnt. Og brukte det som et bevis for at hvis folk ikke arver våpen, så kan det ikke være veldig mye våpen. Hvorpå en svarte han med sånn drepende saklighet at men det heller ikke nevnt mange stoler. Vil du si da at det ikke fantes stoler i Vesten? For motargumentet at våpen var kanskje like vanlig som en stol, og derfor ble det ikke nevnt. Ikke sant? Og spørsmålet ødela de en masse templer, eller gjorde de det ikke? Gjennomførte de denne skatten, eller gjorde de det ikke? Vel, den indiske staten under BJP mener at Aurangzeb gjorde det. Faghistorikerne mener at det et stort flammende spørsmålstegn, og at han har blitt historiens busemann, brukes politisk av hindunasjonalister for å bygge opp sin idé som kalles hindutva, ideen om Bharat, India som der livsblodet, denne gamle sivilisasjonen som hinduistisk, som jo også en sånn problematisk greie, for hinduismen ikke så gammel. Den en steingammel, men det jo mye eldre sivilisasjoner. Det veldig mange folk som har reist gjennom der. Og la oss være ærlige, liksom, helt til arierne kom, så var jo hele Nord-India var jo buddhistisk. Av en eller annen grunn så hatet arierne buddhister. De hadde en spesielt hat for buddhister, som jo pasifister og munker, og som mediterer og sånne ting, og det plaget arierne så mye at de slakta dem ned for fote i så stor grad at hinduismen, som hadde blitt trukket seg tilbake til sitt kjerneområde i sør, eksploderte nord igjen i en sånn flo-fjære-greie. Nå vil jeg ikke si at ikke mange av de viktigste templene ligger i nord, men den ubrutte hinduistiske tradisjonen nok mer å finne i Tamil Nadu, vil jeg si. Da. Nå kan folk, det jo sikkert indre som kan mer og mindre enn meg, men det i alle fall slik jeg forstår det. Hvor svær buddhismen i India og sånn tallfesta? Buddhismen det jo en kjempereligion i India, men de vel flere enn kristne, så jeg tipper at største hinduer, nummer 2 muslimer, nummer 3 buddhister, og så på 4. plass vil de sannsynligvis finne våre folk, det kristne. Ja. Og så det jo selvfølgelig massevis av, det jøder, det jainere, det en fantastisk mosaikk av kulturer og religioner som danser sammen på sett og vis, da. Men muslimene ikke populære. Og det har også en del å gjøre med det som skjedde i 71, på grunn av at Bangladesh endte jo da opp som en selvstendig stat med alt for mange folk og en ganske dårlig økonomisk utvikling. Noe som har ført til storstilt migrasjon ut og ulovlig innvandring inn i sensitive områder, spesielt i Assam, som indierne jæklig svette for, men også Bombay, som den økonomiske hovedstaden, hvor det har vært en del såkalt communal violence, altså at folk går litt av skaftet, og så begynner man å besøke hverandres nabolag og slakte hverandre ned litt for fote. Og det var jo Modi, som da var chief minister i delstaten Gujarat, som jo egentlig bygger sin karriere på nettopp det, for dette en gjeng med hinduer som har vært i Ayodhya, for å tilbe. På dette tidspunktet ikke tempelet bygd, de har bare revet moskeen. Toget blir stanset i Gujarat, blir påtent, pilgrimene brenner inne, muslimene blir gitt skylda, folk går av skaftet, en orgie av vold,
Enkelte hevder at Modi kunne stoppet det. Jeg tror at det litt naivt. Liksom. Da har man ikke vært nok i India. Saken at når ting går av skaftet, det ingen som kan stoppe det. Det ikke sånn at du kan ikke klappe i hendene. Da må du skyte skørt. Da må du gå inn med hæren. Liksom. Men de mener at han ikke gjorde nok for å stoppe det. Igjen her har du enda sagt til at amerikanerne ønsker jo så inderlig å hoppe i seng med India. Men indierne avventende, og det var også blant annet amerikanerne gjorde da den brøleren at de nektet Modi innreise til USA. Og selv om de nå omtrent kysser føttene hans når han i Amerika, dette ting som man ikke glemmer, det at de sviktet han. Men det bidro også til å løfte hans stjerne. Han jo et produkt av RSS-bevegelsen, sønn av en chaiwala som solgte te på jernbanestasjonen i Gujarat. Kjempegod administrator, stiger gjennom RSS. Han bachelor, han har ikke noen kone, sånn som man skal være i RSS. Og stiger på kompetanse. Og det å være en beskytter av hinduene, mens Congress Party på dette tidspunktet du må tenke på det at Nehru har en datter, det Indira Gandhi. Indira Gandhi har en sønn, det Rajiv Gandhi som får sprengt hodet også av tamilske terrorister på 90-tallet. Så forsøker de å gi makta til Sonia Gandhi, og så blir det først det hennes første sønn, Sanjay Gandhi, som dør i en flykrasj, så gir de da makten til den totalt uforberedte piloten Rahul Gandhi, som sender indiske styrker til borgerkrigen på Sri Lanka. Når han trekker styrkene ut, så får han siste hilsen fra tamiltigerne, som sprenger hodet av han i en blomsterkrans som blir lagt rundt hodet hans, på besøk i Tamil Nadu. Og nå det da den siste Rajiv, som leder av Kongresspartiet, har ført Kongresspartiet til en serie av valgnederlag. Han åpenbart ikke rett mann til å lede det partiet, men de så bundet av dynastier da. Så det tydeligvis Kongresspartiet klarer ikke å fornye seg, og derfor så styrer BJP mer eller mindre alene. Så den radikale, ganske mislikte og ofte forbudte bevegelsen RSS styrer nå landet, og de har et skikkelig horn i side til muslimene. Og det også noe av grunnen til at når Modi nå veldig stram vis-à-vis Pakistan, så har det også på grunn av at dette funker for han. En annen historie som jeg tror at vi nevnte i denne India-podcasten, men jeg kan også nevne det igjen, var liksom å snakke med noen indiske venner som fortalte de var foran Parliament House på The Mall, og så var det liksom, det parker og koselig, ikke sant? Så var det en gjeng med venner, så hadde de da et sykkelløp for barna, og så fikk barna tildelt hvert sitt land. Så du Sri Lanka, du India, du Pakistan, liksom, for dette jo cricketlandene, du Bangladesh. Og foreldrene jubler, og liksom det 4-åringer som sykler, ikke sant? Og da så var det noen som når den pakistanske som vant, så roper de Pakistan Zindabad, og da kom hæren, hele gjengen blir arrestert. Pakistan Zindabad sier du ikke i Delhi. Pakistan seirer. Det kan du bare plystre etter. Det går ikke. Og jeg ser også det på indiske venner, at det en veldig uatypisk intoleranse og skepsis til islam og til muslimer. Og det også på tross av at dette er mennesker som har veldig nære muslimske venner fra Hyderabad og gjør business med dem og er venner med familien og sånne ting, så det en sånn, du kan merke liksom en kime av hat i menneskers hjerter, der du ser at folk blir stille når enkelte temaer kommer opp, og at folk blir kjølige og distansert og krysser armene, sånn som du driver på med nå. Har jeg takket på noen tår? Det deilig. Jeg synes det er sånn der du må lære av sånne der folk som godt til å lese folk, at du må aldri tro at folk krysser armene, så stenger de seg inne. Det kan være at du bare slapper av også. Så det sånn der, hvis vi skal gå inn i det feltet der, så det hvis folk forandrer et mønster i ansikt eller kroppsspråk, da det noe ubehagelig på gang da. Okay. Så nok om det. Men det jeg tenkte på var, det ikke nødvendigvis denne skepsisen mot islam da? Altså det kan være, det nødvendigvis fordommer, eller kan det være erfaringsbasert, som du også ser liksom, store deler kanskje i Europa og sånt også, at det ikke nødvendigvis hat mot muslimer, men mer en idéfrykt mot islam, hvis det går an å liksom skille de to tingene der? Ja.
Ja, og liksom, nå går vi inn i konspiland. Men konspirasjoner er populære blant menneskene, og i India så er denne ideen om love jihad, det er noe som har festet seg. Altså at når en muslim gifter seg med en hindu, så blir hinduen til muslim. Muslimen blir ikke hindu. Det er jo som kjent dødsstraff for å konvertere. Ikke i praksis, men det er i alle fall enkelte islamister som mener at da skal du drepes hvis du forlater troen. Ja. Og det er noe som ikke passer for hinduene. Og så er det en sånn annen greie, ikke sant? India er adskilt fra sine østlige provinser, Assam og en av Pradeshene, som er veldig sånn, interessant, for de menneskene som kommer derfra ser jo østasiatisk ut. De ser ikke ut som de kommer fra subkontinentet. Men mellom den lille staten Bhutan, som er egentlig underlagt India, i alle fall utenrikspolitisk, til Bangladesh, så er det veldig kort, bare 30 kilometer. De kaller det the chicken snack. Det er der India kan strupes. Og indierne har ganske høye skuldre på grunn av at Kina har nettopp gjort krav på en skog, en nasjonalpark i Bhutan, som de hevder tilhører dem, men som ligger akkurat der. Og indierne ønsker ikke å ha at Kina, for 30 kilometer er ikke mer enn du kan skyte med artilleri, at de kan avstenges fra sine østlige provinser. Ja. Dette gjør og i disse østlige provinsene så er det et av de stedene hvor du har hatt stor utvandring fra Bangladesh, som har endret befolkningssammensetningen. Altså ulovlige innvandrere som har bodd der veldig lenge, men de har ikke papirer på det. Innerne vet ikke helt hva de skal gjøre med dem, men det de er mest ukomfortable med at de er muslimer. Altså at de på en eller annen måte et fremmedlegeme, og at de er i ferd med å miste kontroll over disse provinsene som de allerede er litt utsatt og som er litt underutbygde. India bruker mye penger der borte nå, bygger universiteter og forsøker å gjøre disse provinsene mindre bakenforliggende. Men fremdeles når du får visum til India, så spesifiseres at dette visumet gjelder India, men ikke de østlige provinsene. Du må spesialtillatelse for å reise dit. Tilbake til kompabilitetsbiten, altså ser da liksom hindu-nasjonalistene eller de hindu-majoritetene at kristne, buddhister, de fungerer i det sekulære samfunnet som hinduene har lyst å holde? Det er ikke sant det heller, for det er sagt at det er ikke noe sted i verden hvor det foregår større overgrep mot kristne enn i India. Er det sant? Jeg forsøker å være balansert her, men sånn som hindu-nasjonalistene, selv om det kan være veldig mye som er prisverdig ved BJP. De hadde ikke vunnet så mye valg hvis de hadde vært helt elendige på å styre, og India er jo en økonomisk suksesshistorie som løfter millioner av mennesker ut av fattigdom. Det skal vi ikke glemme. Men på den annen side så er det en understrømning av ganske krass intoleranse, som ikke er primært rettet mot kristne, og i hvert fall ikke mot jainene. Jainene har det dødsvitt, de har det kjempebra. Alle liker jainerne. For de er så liten gruppe, og har alltid vært veldig forsiktige med å komme i konflikt med andre religion. De gifter seg ikke utenfor gruppen og sånne ting. Tata-familien og sånt. Det er jainerne. Alle liker jainerne. De kristne har nok en del av BJP-RSS-gjengen har en tendens til å se på som en etterlatenskap etter The Raj, etter britene, at det var lavkaste hinduer som konverterte til kristendommen på grunn av at det suger å være lavkaste hindu, og at det egentlig, som burde det ikke vært, tenker nok en del. De glemmer det at det har vært kristne i India mye lenger enn det har vært kristne i Norge. Det er en veldig gammel kristen nasjon. Kristendommen er en innfødt religion i India. Det er jo et av de stedene på samme måte som Etiopia, veldig tidlig for kristne menigheter, spesielt i sør, Karnataka, Kerala, Tamil Nadu. Men akkurat når vi nå ser at India reiser seg full høyde, det som er liksom litt nytt under Modi er at India de fikk seg en ordentlig smell over snuten da de intervenerte i borgerkrigen i Sri Lanka. Det ble på mange måter deres Vietnam, og etter at Rahul Gandhi ble drept, så blir India langt mer forsiktig med sin naboland, om det er Nepal eller Pakistan eller Lanka. Men det vi har sett i senere år er liksom bare et par sånne blipp på radaren. Det hevdes
med troverdighet fra vestlige etterretningsorganisasjoner at indisk etterretning har tatt livet av 2 Khalistan-tilhengere, en I USA og en I Kanada. Altså at de har bare gått til det de anser for å være terrorister, at de bare drept dem på fremmed jord. Det ville India aldri gjort før. Det er også det at India nå såpass mektig at de tillater seg ting som de ikke ville tillate seg før, og som, la oss være ærlig, de ikke burde gjøre. Det ulovlig. Du dreper ikke folk, og I hvert fall ikke på fremmed jord. Men de nå så maktfullkomne at de vet at hva skal Kanada gjøre da? Har dere virkelig lyst til å legge dere ut med I India? Altså, hvordan kan man legge mistanken dit? Det bare så åpenbart, eller det liksom... Nei, det var en sånn svær frem og tilbake, og nå må jeg bare passe på, jeg skal ikke si noe som hemmelig. Det ble referert til I The Economist at denne Five Eyes etterretningsorganisasjonen etter at attentaten finner sted, jeg tror det var I Toronto, så sier kanadierne dette hva vi har, og det ble ettergått av briter og australiensere og amerikanere, og det stemte med hva de også hadde sett. Altså det de la frem som bevis, fordi de visste jo hvem som hadde gjort det, og de visste hvor de fløy, og de fant navnene på hvem det var. De hevdet at dette indisk etterretning, dette Indias James Bond, som på reise. Og alle var enige om det, og så forsøkte Canada under Justin Trudeau, denne ulykken for sitt land, bestemte seg for at han skulle forsøke å gå I rette med India. Og så kritiserer han India, så blir det pip stille fra alle Kanadas allierte, ikke amerikanerne, ikke britene, ingen backer han I det hele tatt, på tross av, ifølge The Economist, at de var enige I at Kanada hadde rett. Når da noe lignende skjer I USA, amerikanerne protesterer knapt. Det bare legger man liksom til side. Så India blitt mer aggressivt, eller mer villig til å forsvare sine interesser med våpenmakt. Kommer litt an på hvordan du ser det. Så når dette terrorangrepet finner sted 22. april, og Modi kommer hjem, så gir han hæren mer eller mindre frie tøyler til å svare proporsjonalt. India går da etter hva det er veldig viktig, vi har ikke liksom neste store grensen hvis India angriper pakistanske militærinstallasjoner. De har bare gått etter det de anser for å være Lashkar-i-Taiba-infrastruktur, men hvis de begynner å bombe pakistanske her, så kan ting gå ordentlig galt. For begge disse, det jo sånn underlig, for liksom, hvis man skal være sånn intellektuell, så det sånn, nei, men hør her. Indias fiende og utfordring ikke Pakistan. Pakistan bare en distraksjon. Det Kina det handler om. Men det ikke sånn indiske hæren ser det. Og ikke sånn pakistanske hæren ser det. De ser på hverandre som arvefiender. Og de forbereder seg på å slåss med hverandre. Så her kan det gå ordentlig galt. I alle fall hvis man får en sånn titt for tatt frem og tilbake. At jeg gjør A, ja, men da gjør jeg B. Ok, greit, da gjør jeg C. Og så plutselig så man på et sted hvor man begynner å gjøre ting på 1971-måten, at man begynner å ta over grensen. Og da kan vi ende opp I en atomkrig. Så per dags dato 9. mai så det bare sånn terror her, dere står bak, da tar vi inn artilleri. Altså det er ingen altså sånn offisielle soldater, da, skal vi si, som har gått over grensen og gjort et eller annet fanskap? Nei, enda ikke, men akkurat det med, som du påpekte innledningsvis, med når India suspenderer vannavtalen, dette ikke noe de kan gjøre over natta, men hvis de begynner å bygge opp demninger I Kashmir, som kan holde uhorvelige mengder med vann, slik at de kan stenge vanntilstrømning til Indus, så kommer Pakistan til å reagere veldig skarpt på grunn av at det vil være en trussel mot statens overlevelse, slik man ser det. Og Pakistan akkurat nå svært ustabilt. Statsøkonomien forferdelig. Ingen vil låne dem penger. Og de måtte omtrent selge datteren sin til Kina for å få investeringer fra Kina. Altså de måtte jo gi Kina denne havnen. Kineserne bygger mye vei og infrastruktur og sånne ting, men breier seg mye I Pakistan nå. Du får ingenting gratis av kineserne. Så Pakistan føler seg nok presset på mange måter. Og hvis man skulle se på den måten, så vil det jo være veldig irrasjonelt for Pakistan å søke en fight med India akkurat nå. På grunn av at de har mye mer å tape enn India. Det går fint med India. De moderniserer sine væpnede styrker, de har en svær hær, de har nettopp fått seg nye jagerfly, og de kan beseire Pakistan. Hvis det blir krig,
og man ikke bruker atomvåpen, så kommer India til å vinne. Det helt sikkert. Så Pakistan, mer eller mindre avhengig av Kina økonomisk, får støtte derfra, islamistisk styresett, masse atomvåpen, pressa, det går dårlig. Det jo veldig mange varsellamper på en gang her. Ja, det blinker litt på og det kanskje også derfor at denne konflikten får såpass mye mediedekning, på grunn av at den en iboende konflikt. Det en av disse veldig lange konfliktene i verden, som har et iboende konfliktpotensial som helt uavhengig av øvrig geopolitikk, men som kan trekke stormakter inn i et vortex, i en virvel, der Kina kan komme Pakistan til unnsetning. India kan finne på å kaste all forsiktighet til vinden og slå sine slanter sammen med amerikanerne, eller kanskje også amerikanerne og russerne. Det virker jo som at det litt kjærlighet i luften mellom Trump og Putin. Så det mye som kan gå galt her, samtidig som at indierne mindre forsiktige enn det de har vært tidligere. Tidligere så har de nok den der Madman-teorien som du beskrev med Pakistan og atomvåpnene, har nok funket litt for Pakistan. At det sånn her, ikke tråkk meg på tærne, jeg klin gærne, det finnes ingen grense for langt jeg vil gå. Så indierne har vel ofte tenkt at det verdt det, jeg glemmer det. Liksom. Mens denne gangen så har de tydeligvis ikke tenkt å glemme det. Og det har nok også noe å gjøre med at angrepet gikk mot turister, som litt av BJP sin strategi for å hindufisere Kashmir og bare løse litt så Vestbredden, ikke sant? Bosetninger. At gjennom å få flere hinduer inn i Kashmir, utvanne det som var en majoritet i deler av Kashmir, eller de viktigste delene av Kashmir, gjøre dem til minoritet. Så kineserne gjør det samme i Tibet, ikke sant? Han-kinesere i ferd med å komme i flertall i Tibet, og da drømmen om tibetansk uavhengighet over i det øyeblikket de ikke i flertall lenger. Hva med type vei, altså dette på det klassiske, jeg kaller det ofte spekulasjoner, og så det jo i norske medier heter konspirasjonsteorier, men det jo så det jo det, altså det jeg konsumerte i går da, så var det jo litt den her jeg vet ikke helt om det blir riktig, men de tok det samme åndedrag da, at Wuhan som ble sånn spekulasjon på å destabilisere verden, bare se hva vi kan få til hvis på en måte ikke spiller etter vårt spill, og det litt sånn der når da USA flytter sin iPhone-produksjon fra Kina til India, så blir Kina såpass misfornøyd, og deres måte på å vise motstand på å destabilisere Pakistan for å liksom pushe India. At det liksom, dette et direkte svar på noe som de mener, se hva vi kan få til å gjøre hvis dere kødder med våre interesser. Ja. Det minner litt om den perioden som man kalte The Great Game, der Russland og britene konkurrerte om kontroll i akkurat denne regionen, da, som Pakistan, Afghanistan, de høye Himalaya, som jo handlet om kontroll over territorier, mens det store spillet nå har ulike vektorer. Indierne, men nå militariserer de Andabar-øyene for å gjøre det klart at Bengalbukta, det et innhav. Kineserne bygger en rørlinje, en pipeline, en olje... hva heter det? Hva heter det på det? Kabel? Nei, ikke kabel, hva heter det? Rørledning. Rørledning, så de ønsker å bygge en svær havn, akkurat som det har gjort i Pakistan, denne gangen i Myanmar, Burma. Men det Bay of Bengal, og indierne vet en ting, og det at de skal ikke ha den kinesiske marinen på hjemmebesøk i sine hjemmeområder. Så de bygger opp militærbase, disse Andabar-øyene, som jo en sånn her veldig merkelig greie. Vi burde ta en egen spesial på Andabar. Utrolig fascinerende historie, men der det jo liksom, der burde du ikke gå i land, da. Der det hodejegere. Ja. Men nå hodejegerne i ferd med å fortrenges litt av den indiske marinen som bygger opp der. Så Kina pusher inn mot Bhutan ved strupetaket til India. Og for India så har liksom det at man i 2019 fjerner spesialstatusen til Kashmir har jo vært et forsøk på å gjøre Kashmir mer indisk. Og det har gått raskt.
om dette sponsoret av pakistanske myndigheter, eller om dette Lashkar-e-Taiba liksom eksil-kashmirere som har blitt plaget av den indiske hæren og fått broren sin drept og søsteren voldtatt, som går tilbake med våpen i hånd for å kjempe for sin egen frihet, hva vet jeg? 2 ulike historier, vanskelig å vite hva som sant, sannsynligvis elementer av begge, vil jeg tippe. Når vi snart kjørt på 2 timer her, har vi fått med oss det viktigste av historien bak denne konflikten nå, og også litt sånn, hva skjer akkurat nå? Ja. Veien videre, jeg vet ikke som det noe... Tror du liksom det smeller dette her? Du sa det jo litt sånn, vi har ikke fått liksom et fullskala ennå. Nei, det begge parter forsøker å oppnå å gjenopprette avskrekking. Altså, begge parter, både Pakistan og India, anser at deres forhold vil være tuftet på gjensidig avskrekking. Altså at pakistanerne sier, tro meg ikke for nær, eller så kommer du til å begynne å se soppformede skyer rundt omkring. Og inderne har rustet opp i en sånn grad om at tro meg ikke for nær, eller så kommer vi og tar hele landet ditt, hvordan liker du det? Ikke sant? Mens det denne gjensidige avskrekkingen som nå i vektskålen. Begge parter har behov for å vise at dette aksepterer vi ikke, det kommer til å bli konsekvenser. Og siden Pakistan såpass dysfunksjonelt, så blir det litt sånn, man nesten psykoanalyserer Asim Munir. Det jeg leste om han han en veldig god offiser og ganske forsiktig. Altså han profesjonell militær. Jeg tror ikke at han ville, sånn som jeg leser han, oppsøke en dommedagsstrid av ideologiske grunner. Men kan nok være villig til å forsøke å finne et eller annet punkt der inderne svake, for eksempel å forsøke å okkupere flere høydedrag, slik at den pakistanske hær ser ned over Kashmirdalen og Srinagar, for å gjøre Kashmir mindre levedyktig som indisk provins. Det nok tenkelig. Men akkurat nå så ikke avskrekkingen på plass, og det gjør ting veldig, veldig farlig. Vi har sett tidligere Don Powell, da han var amerikansk utenriksminister, så han skrev i sin biografi om at han måtte ringe da til indiske og pakistanske myndigheter for å si liksom, dere klar over at dere i ferd med å snuble inn i en atomkrig? For vi vet hva begge to gjør. Vi har bedre etterretning enn noen av dere. Vet dere i India at pakistanerne nå har gjort sine atomvåpen beredt og klare til bruk, og Pakistan vet dere at indierne i ferd med å mobilisere hæren sin? Dette her, hvis dere ikke har tenkt å gjøre det, så det litt lurt om dere snakker sammen nå, på grunn av at nå kan ting bli ordentlig hårete hvis dere misforstår hverandre. Ja. Jeg tror også vi litt der igjen at min analyse tilsier at dette ikke kommer til å eksplodere av 2 grunner. For det første så ingen av partene mobilisert for krig. Begge partene egentlig mobilisert for fred. Begge parter har andre bigger fish to fry, som det heter. India mye mer opptatt av hva kineserne gjør i øst. Pakistanerne sliter fremdeles med et dysfunksjonelt Taliban-styrt Afghanistan, som destabiliserer deres grenseområder. Det mer enn nok utfordringer der. Og det andre at det lite å vinne på en krig for noen, for at India ønsker ingen bit av Pakistan. De kunne sikkert tenke seg å ta tilbake det de hevder Kashmir, okkupert Kashmir, men det ikke en prioritet. Og Pakistan har ikke ressurser til å okkupere og beholde Kashmir. De ikke rike nok, ganske enkelt. Hverken militært eller økonomisk kunne de bære å ta en så stor bit med land og forvalte det på en ålreit måte. De klarer ikke å forvalte sine egne nordområder. Så det var oppe i Baltistan, liksom, totalt underutviklet. Og det også liksom, det du ser på begge sider, da, det jeg synes mest synd på jo de stakkars kashmirerne. Fordi kashmirerne jo liksom, de jo sin egen, de jo sitt eget folk, liksom. De ikke urdutalende punjabis eller hinduistiske Uttar Pradesh-folk i det hele tatt, liksom. De fjellfolk. Og det jeg så på begge sider av The Line of Control
vettskremte, utskremte mannskaper fra lavlandene som blir sendt opp i fjellene, har aldri sett snø før og synes at disse menneskene ser ganske skremmende og farlige ut. Og det fjellfolk, da. Og de ofte æreskjære, ikke sant? Så tåler ikke hva som helst. Og her reagerer med vold, ikke sant? Det jo lokalbefolkningen som har lidd mest under denne konflikten. Bak alle lagene av geopolitikk og stat og historie og liksom alle de greiene der, så det jo folk som bor der, og de har det ikke så greit. Både i indisk Kashmir og pakistansk Kashmir så har livene vært mye dårligere enn i andre deler av landet. Nå India i ferd med å utvikle sin del av Kashmir, da, som den største delen. Men prisen jo det at kashmirerne kommer til å bli minoritet i sitt eget folk. Mens i pakistansk Kashmir så det bare totalt underutviklet. Dårlige veier, ikke innlagt vann, liksom ingen butikker. Liksom, det veldig fattigslig liv. Ja. Skal du tilbake da? Du har jo vært i India ganske mange ganger de siste årene nå. Ja, du tenkte, skal vi ha en sånn, jeg tenker vi kan ha en sånn der, skal vi ha en quiz? En quiz. En quiz? Ja, ikke sant, for jeg har med meg du må trykke på kameraet. Jeg har jo med en gave til deg, Wolf. Oi. For de som hører på nå det noe grønt helt nederst i bildet her. Ser vi her da. Se nå her. Eiketrær på gang. Her det eikebonanza. Oi. Jeg tok med meg 9 stykker til deg. Herlig. 9 eiketrær i splitter nye blomsterpotter. Dette her jo liksom litt sånn avlatt fra min side. For mine mange synder så planter jeg eik, og så gir jeg det bort. Ja. Hva det du har syndet med da, Asle? På en topp 3. Topp 3. Banning var det ene. Banning. Og jeg må nok si at jeg kunne nok ha vært en bedre kristen. Det noe som generelt det tror jeg, dette en ting som alle kristne går og kjenner på. Vår pil og vår lengten eksempelet Jesus Kristus. Og jeg vet ikke om noen ville finne på å sammenligne meg med Kristus. Jeg tviler på det. Så liksom, jeg kunne nok være en bedre kristen, det tror jeg. Og så en tredje syn, det liksom kosthold. Dårlig kosthold, altså. Ikke sant? Du på et... Det må vi bare si at før vi gikk på her. Du veldig flink til å komplimentere meg, og også rive meg hardt ned hvis jeg liksom har skjeva meg på huet sånn sist. Var det sånn, ikke gjør det, Wolfgang. Ikke, få det håret tilbake igjen. Hva det med de klærne her nå? Shorts? Skal du gå med shorts? Ja, ok. Så i dag var det sånn, nei faen, det ser bra ut. Men i like måte, altså, du ser jævlig bra ut nå. Jeg vet at livet ditt bra. Livet bra, men livet jo kjempebra. Liksom. Det jo sånn, jeg så heldig, ikke sant, for at jeg... en sånn fase som sånn flytsone. Det ekstremt effektiv med jobb, så jeg jobber veldig mye. Jeg har en skikkelig fin balanse i livet, så liksom har det fint med meg selv. Jeg jo lutheraner, og du vet, lutheranere, vi jobber jo. Hold flid og fred, arbeid og bed, ikke sant? Så det gjør meg lykkelig, og så har jeg liksom... Det går bra med jobben, liksom. Jeg jobber mye i utlandet, får til ting, jeg gjør mye godt fredsarbeid, og det noe som kanskje ved siden av eikeplantingen kan være liksom mine selling points til Sankt Peter. Da. Du må jo huske på, sånn helt ærlig, hvor mange som har glede av de sikkert. Hvor mange ganger du har vært her nå, så snart 15-20 ganger, med hva du opplyser og lærer folk om, og hvor mye de sitter igjen med i de forskjellige seriene og episodene vi lager. Vi må ikke glemme det, at det disse episodene som går by far best i podcasten hver eneste gang, fordi du alle spesielt unge gutters favorittforeleser. Nei, men for meg så det jo, jeg vet ikke noe om foreleser, dette jo ikke vitenskap eller noe sånt, men for meg så det eneste måten for at jeg får muligheten til å tilbringe noe særlig tid med deg, Wolf, det jo sånn liksom jeg sier, hei, skal vi finne på noe, og så sier du, ja, skal vi ta og spille inn en podd?
Nå har jeg vært flink til å innse på en lunsj da, som ikke skal handle om at vi sitter i studio her, og vi skal trøkke i oss noe ordentlig proteiner, kvalitetsproteiner. Ja, hvis fanken skal vi det, men tilbake til quizen. Ja. Jeg har 9 eikedrer. De er godt vannet, så de kan stå her litt, så jeg håper at du tar og gir til gjester, men jeg foreslår at den her Toyo-eika her, quizen jeg har kjøpt meg motorsykkel i India. Den står i India. Hvilken motorsykkel har jeg kjøpt meg? Og det ligger også et bilde av den motorsykkelen på en av episodene bak i VVU-loggen. Det samme merke. Er det en annen motorsykkel? Det samme merke, men vinneren må lese Toyen godt nok til å forstå hvilken Enfield-modell har Toye kjøpt. Spennende. Så da kommer den personen her da må jeg stå her klar på Unity Arena og så overrekke denne. Kommer du her da også, eller skal vi sende, kommer du være på en Skype-link et eller annet sted i verden? Jeg ringer inn fra Japan eller Zanzibar, eller hvor jeg kommer til å være. Ja, men det en god plan. Det en liten quiz der, da får du bare klø dere i hodet, folkens, og så skal vi, om det blir i år eller neste år, skal vi få Toye til å komme opp på 90 kilo matchvekt igjen. Vi skal fikse kostholdet, vi skal begynne å meditere, litt rumpehulssoling, og så jeg kan love deg at sistnevnte kommer ikke til å skje. Og så skal vi se på om ikke vi greier å komme oss litt ut i verden. Jeg tenker sånn, en reise i interessante demokratiske land jo en bra tagline. Det en bra tagline. Også, du kan hjelpe meg litt med liksom, det fysiske, så kan jeg hjelpe deg litt med det åndelige. Kanskje vi kan gå litt i kjøkken sammen. Kanskje du kan ta oss og snakke litt med min prest. Kanskje, vet du hva? Kanskje vi burde kanskje kunne vi invitert Zacharias Ingulson til Wolfgang V. Han en skikkelig bra teolog, og en veldig behagelig stemme. Og når han holder preken, da sitter jeg som tent lys, for det bare en fest. Han kan sin bibel. Nå skal jeg bli kristne her, folkens. Hører dere? Det kristningstid. Jeg så glad i deg. Med kjærlighet, ikke sverd. Bare kjærlighet, jeg så glad i deg at jeg bryr meg om din evige sjel. Men altså, jeg kan la meg kristne med eiketrær og god biff. Jeg lett bestikkelig, jeg. Ja, det liksom, det flotte med å være kristne at det jo en religion hvor det ikke så veldig mye sånn det skaut og regler, og hvis du så heldig at du lutheraner, så det jo, vi tror at en bønn sagt i skogen eller i bilen like verdifull som en som sagt i kirken. Det jeg litt åpen for. Jeg jo veldig åpen for liksom, det åndelige innenfor den der, skal vi si, litt mer sånn spirituelle, transcendentale meditasjonsverden som jeg driver og utforsker. Men det sånn, det skulle vært interessant å kjenne på ro i kroppen og balanse med meditasjon versus bønn. Og liksom føles det annerledes. Det mye av det samme kanskje ideen og tankesetten og samme praksisen. Jeg vil jo gjette meg til at utbyttet ganske likt. Men det liksom, det så fascinerende. Det fordi at liksom, religion har en teologisk kjerne, og så har det jo elementer av praksis, men praksis ting som man kan låne av hverandre. For eksempel så har jeg lært fra buddhistiske venner pusteøvelser. Jeg liksom, så glad i buddhistene. Jeg synes buddhister så fantastiske. Så har jeg vært en del med sånne Nihirin-buddhister, som chantere, altså det som har mantraer som de gjentar. Og har pusteøvelser for å komme i den riktige religiøse sinnsstemning. Jeg bruker pusteøvelser når jeg ber. Ikke fordi at jeg ber til Buddha eller noe på den måten. De ber jo ikke til Buddha. Men på grunn av at det hjelper meg å rense hodet og holde fokus der det skal være. Nettopp. Og det liksom sånne ting som vi kan lære av hverandre. Jeg jo veldig tolerant. Jeg synes jo at det så mye fantastisk ved buddhisme, ved islam. Jeg lar meg fascinere av skjønnheten i islam, av kulturen. Ikke så glad i islamisme, men det meste med islam har veldig lite å gjøre med islamisme, det utskudd. Så jeg synes at verden vakker, menneskeheten vakker, og jeg tolerant for alle ting, unntatt naturligvis partiet Venstre, men det liksom
Det vil alltid finnes grenser. Men det sånn du sa, pusteteknikker, bare sånn veldig kort, er det i form av veldig sånn sakte utånding, holde pust, eller er det mer på hyperventileringsnivå? Nei, det så den teknikken som jeg lærte sånn at når du åpner munnen, så åpner du fingrene, åpner øynene. Oi. Så lukker du da fingre, øyne og munn. Ja, så dette her spiller sammen, ja. Altså, og den reguleringen av pust, fysisk bevegelse og øynene, det funker for meg liksom når det gjelder bønn. Jeg forsøker jo, liksom, og det grunnen til at jeg nevnte presten min, liksom, jeg har forsøkt å være mer seriøs kristen. Ja. Og det liksom, nå tenker jo Dagbladet-leserne der ute at jeg liksom involverer meg i politiske spørsmål. Det er ikke det handler om i det hele tatt. Saken at kristendommen en religion som har så mye å tilby, og så mange skatter å oppdage, dyp visdom. Men det gjør du ikke i løpet av 5 minutter på YouTube. Det ting som du må faktisk ta deg tiden til å reflektere over med både kropp og sjel, med hjerne og sjel. Og det sånne ting som folk som ikke religiøse, sånn, nei, nå mistet du meg. Du vet hva, liksom, jeg skal forsøke å introdusere meg for Skybert, ikke sant? Mens folk som religiøse, og det helt uavhengig om du kristen, muslim, buddhist eller jain, eller hva du måtte gjøre det, det noe vi har til felles. Og så har vi til felles at de fleste av oss at dette en veldig viktig del av livet vårt. Og det noe som jeg unner deg også, Wolf. Unner deg å ha det lille fredelige stedet i hjertet. Jeg lurer på om jeg har det, men kanskje vi skal forsterke det eller finne en oppgradering. Du, jeg og presten og litt altevin. Det noe promille i en altevin, eller? Ja, det promille, men sånn som... Vi den lutherske kirke i Norge, vi ikke den type folk vi altså. Vi ikke sånne som pjaller på altevin og tuller med ting. Nei, vi tar tron på alvor. Det ikke yogaøvelse på alteret sånn som Oslo biskopen drev på med. Så la det være klart hvis folk lurer. Jeg lutheraner, jeg ikke den norske kirke. Jeg vil ikke assosieres med den norske kirke, for jeg har ingenting til felles med den norske kirke. Ja. Bortsett fra den hellige boken naturligvis, men hva de driver på med, det må de stå for egen hånd. Så når de var boykotte Israel og drapere prekestolen i Pride-flagg, der ikke vi. Nei, vi tar ting litt mer seriøst. Vi mener vel at Gud litt større enn politikk. Jeg tror Jesus ville vært blodfan av den podden her. Tror du ikke at Jesus ville vært... blodfan av alle? Nei, jeg tror ville han ikke vært liksom mer opptatt av å hjelpe de som lider enn å kose seg med podcaster. Ja, men da ville han garantert vært her da. Hvor han uavhengig plattform, uredigert, kunne hjulpet utrolig mange mennesker. Liksom mye mer effektivt enn å reise rundt, ikke sant? Ja, det skal jeg i hvert fall si, at du ville jo i hvert fall gitt Jesus 3 timer til å få lov til å snakke uavbrutt. Mens det ville jo ikke skjedd på Dagsnytt 18. Tenk deg at det sånn der Jesus og Kortterminalen og Wolfgang med på turné i Norge, det hadde vært noe... Men sånn som den Jesus tilbakekomst og endetiden har enda ikke skjedd. Da har vi en date da, en kristenteologisk... Hva det siste året vi skal putte en setningen der? Kristenteologisk... Bonanza? Jeg skal bare dannelsesreise eller et eller annet. Nei, men liksom det Zacharias, pastoren min, kan hjelpe deg med, for eksempel, han utrolig kunnskapsrik, så han kan forklare, liksom, vi hadde jo pavevalg i går, ja. Så han kan forklare liksom, hvem paven, og hvorfor paven en big deal for katolikkene, hvordan ser de dette, ja. Hvordan deres grunnsyn, og hvorfor paven viktig for oss også, for han jo biskop i Rom, så han en viktig kirkeskikkelse, også for protestanter. Men vi anser han ikke for å være Guds stedlige representant på jorda. Vi anser han for å være en biskop, en viktig biskop, som skal respekteres, i likhet med alle biskoper. Men for oss han ikke en så big deal.
Men det så utrolig fint også, liksom, at katolikker og protestanter vi kommer bedre overens nå enn det vi har gjort på de siste 500 årene. Det hyggelig. Altså, nå kom jeg bare på, vi kunne snakket om dansk film i starten også, jeg har sett et par danske filmer i siste faktisk, men Adams epler, sett den? Nei. Gubbe, altså det der jo den mest tolerante, sindige, ikke hevngjerrige presten som spilles da av Mads Mikkelsen. Med det her faste danske gjengen som lager alle de fantastiske danske filmene. Og Dogme-gjengen? Ja. Han da verdens mest sindige, tålmodige prest, som får da 3 helt idioter til å bo hos seg, om det sånn, det en som altså noen samfunnstjenester, et eller annet, de på noe rehab, et eller annet helt skakkjørte liv, og de tester jo han her til det ytterste. Altså de banker han opp og raserer kirken, og det bare så, det et sånn tålmodighetsspill for å se om de greier å knekke han presten her. Og med utrolig flott symbolisme. Jeg var liksom gåsete og tenker, jeg har sett den 2 ganger, og den utrolig bra, mørk, morsom, og hvordan han ikke rikker en tomme selv på en måte når presset som verst, og den gjengen rundt han begynner liksom å etter hvert gravitere mot han, fordi de ser hvordan han håndterer livet, og hva helt sjukt mye motstand han har fått, som de bare oppdager, herregud, han har jo en sånn type sønn, og det den type tragiske bakgrunnen, og likevel så han ikke bitter. Og altså jeg vil bare, hvis du ikke har sett Adams epler, til du som hører på, bare, som handler om tro og tålmodighet, og finne ny vei i livet, og liksom, alle de temaene som jeg nevnte nå, Adams epler, fenomenal film. Jeg lover å se den også, så kan du ta og gjøre meg en tjeneste til neste gang at du leser Jobbs bok i Bibelen. Jeg har veldig lyst til, litt sånn inspirert av diverse, de her, det Einar Duenge og Øde Nerdrum og gjengen der som har lest, ikke bare Ibsen, men de har også lest Bibelen fra perm til perm. Det har jeg aldri gjort. Jeg kunne tenkt meg liksom lese liksom, både Koranen, Bibelen og Ibsen. Jeg har en sånn bibel som Bibelen på 1 år, der du tar og leser en liten bit av Bibelen hver dag. Altså, jeg har kommet meg gjennom Bibelen 2 ganger. Men det er jo deler av Bibelen som det tung materie. Og det derfor vi trenger prester, ikke sant? Fordi at de teologisk skolerte som kan fortelle hva betyr dette i kontekst. Dette jo noe som vi har studert siden Kristus. Så det en betydelig mengde med kunnskap og forståelse av betydningen av ting, og det derfor en god prest. Og det liksom det at jeg liksom har at kristendommen og tro har blitt viktige for meg, har nettopp å gjøre med gudsmenn. Da. Det liksom når du møter mennesker som har funnet liksom den styrke som i troen, som ikke kan knekkes, som på tross av all urett og urimelighet og menneskers forferdelighet forholder seg milde, og så står så støtt i troen, uansett alle de overgrep som rettes mot dem. Det noen ting som i alle fall hos meg gir mye mer respekt enn liksom sånn Reacher-virkelighet, den der som du ser på actionfilmer, sånn they killed my dog, og så liksom, det var ikke Reacher, det var John Wick. John Wick, ja. Og så dreper han 700 mennesker eller noe sånt, fordi at det var noe som drepte bikkja hans, eller tråkket han på tærne. Det motsatte av den type folk da. Det kunne vi snakke, det jo bra inngangstema med han presten om hevn, for det jo en sånn mange mener det et sånn primal instinkt, at det emosjonelle apparatet også, at hevn gjør at det ditt rettferdighetsapparat. Da. Ja, men så det jo også kristendommen betoner tilgivelse, som mye bedre for sjelen enn for hevn. Jeg tror jeg leste en sånn her en av de liksom mindre kjente kvadene som heter Solarjod, Solsangen, som skrevet på Island, for alle digger Håvamål, ikke sant? Solarjod ble skrevet rett etter at Island blitt kristnet, og der det dette da en førstegenerasjonskristen som skriver om dette, og som da, han har levd viking i virkeligheten, og som snakker om hvor utrolig fryktbasert dette liksom, og skriver liksom om husker du ikke hvordan det var, hvor redd du var hver gang du så noen komme gående mot gården din? De her for å drepe meg, liksom? Ja.
liksom for enhver brøde da, at du så feil vei, eller at du tok en sau som ikke var din. Og liksom, da var det bare å hente fram øksa og dra på hjemmebesøk. Da. Men både det å være en hevner og den som blir utsatt for hevn, er jo veldig skadelig for sjelen. Det å være en morder er ikke bra. Liksom. En menneske er ikke lagd for mord. Det er bare på film at folk dreper og ikke bryr seg om det. Og det tror jeg tilgivelse er noe som vi alle kunne trenge litt av. Det er som er liksom det på min families gravstøtter så står det alt av nåde. Det synes jeg er skikkelig fint. Det er jo fra Bibelen. Men vi trenger alle sammen nåde. Mer enn vi trenger hevn. Jeg skal spørre han om det finnes en sånn gylden kombo, at hvis man skal greie å tilgi den personen man har tenkt å hevne, så tilgir man personen, og så lever man i fred med det, men så dreper man personen likevel på vegne av andre, for å beskytte samfunnet. Så man blir en vigilante. Så med en tilgivende vigilante, så jeg gjør det ikke for min egen del, jeg gjør det for andre. Ja, men det er jo ofte hvordan mennesker rasjonaliserer ting for seg selv. Da. For vi vil alle sammen ha på oss den hvite hatten. Det er veldig sjelden at folk innrømmer at jeg er the bad guy. Det er jo sånn der fantastiske sluttscene i Falling Down, ikke sant? Der han sier, what? Am I the bad guy? Når han innser at han er ikke helten i denne historien, for han har jo myrdet seg gjennom liksom en lang film, og vi har heiet på han. Og så kommer det plutselig en fantastisk film, det bruddet, liksom, når du liksom blir dratt ut av det, og ser det fra politimannen og offerenes ståsted, og så innser han det rett før han velger jo selvmord via politi. Når han innser, what? Am I the bad guy? Ikke være the bad guy, tenker jeg. Det får bli siste ord. Det ble en god 2,5 timers på en fredag dette her, Asle. Det var hyggelig å se deg igjen. Ja, så håper jeg du må ta så pøse den her ut, sånn at vi ikke blir liksom overtatt, eller at begivenhetene kommer i forkant av podden. Nei, den her du tenker at den skal ikke ligge for langt og marinere seg bak blodfanmuren, er det det du hinter til? Ja, sånn som du. Jeg vet at du lever av dette, så jeg legger meg ikke opp i hvordan du driver sjappa di. Jeg har god nytter der, så det er ingen grunn til bekymring. Nå skal vi få stille ut eikeplanten i studio her. Når jeg skal plante den eikeplanten jeg fikk av deg sist, når skal den i jorda egentlig? Ikke plant før etter 17. mai, for selv om det er varmt nå, så bor i Norge kan komme frost på uventede tidspunkt, og det liker ikke eika. Eik skal plantes i drenert jord, altså ikke i hvert fall ikke i myrjord, den liker ikke så veldig sur jord. Ikke plant den noe sted hvor den står i solsteika, det liker den ikke når den er ung. Så plant den litt et eller annet skyggested hvor det er litt sånn jordsmonn, sånn at den kan få satt røtter. Hvis du må tenke på at eika er en kulturvekst, den har ikke spredt seg på egen hånd. Og den er jo så viktig, dette er jo det norske treet. Eika og Norges historie er sammenvevd. Og hvis du planter eika, så setter jeg pris på vis litt av kjærlighet, grav et dypt høl, tar du tømmer fryseren for ting som du ikke har tenkt å spise, som bare ligger der, hiver du det oppi, legger litt jord oppå, så planter du eika på toppen av det, for eika liker næringsrik jord. Og så bare pass på liksom første året at den ikke blir svelget av undervekst, så klarer den seg kjempefint. Kalk, gjødsel, bark, vann, litt kjøtt. Litt kjøtt. Alltid litt kjøtt. Du pleide å plante eik opp av en daud katte før i tida. Oi! Ja, for de plantet jo eik, de trengte eik til skipene, ikke sant? Så veldig mange av de eiketrærne du ser har blitt plantet av noen. Det er ikke sånn at den liksom, for det er jo nøtter, det er ikke sånn, de reiser jo ikke så langt. Så det er nyttevekst, det er en kulturvekst, og det er derfor jeg har dette prosjektet med å plukke nøtter med ungene på Ormøya og ha dem i mulv i kjøleskapet gjennom vinteren, og så planter vi disse nøttene i sånne potter som vi finner i søppelkassene på gravlunder, og fyller med jord, og så lar jeg vokse til de liksom får noen centimeter på seg, og så gir jeg dem bort. Så nå, etter 17. mai, så skal jeg åpne eikomaten.
Den kommer til å stå et eller annet sted ved Stortinget, så da bare setter jeg ut eik, og så kan folk, setter jeg en geotag, legger ut på Facebook, og så kan folk komme og hente. Så håper jeg at folk er greie med eiketrærne. Nydelig. Det godt initiativ, god tanke. Så får vi eikifisere Norge igjen. Vi må hente eika tilbake. Vi høgde jo ned eikeskogen i Norge for å bygge Amsterdam og The Royal Navy. Tok de ikke bare eika vår da? Nei, de tok så betalt. Det var liksom de norske patrisierne, første generasjon av patrisiere, blant annet Norges rikeste mann ever, Karsten Anker, var jo plankeadel. Så vi høgde ned eik og sagde de til tømmer og solgte til briter og nederlendere. Ja. Men vi plantet ikke ny eik, for folk har denne ideen om at naturen fikser seg selv, liksom. Men det gjorde den ikke da, så folk finner et fint sted hvor det vil gjøre seg med et fint eiketre om en sånn 300 års tid. Nederland ikke et ekte land, som Michelle Houellebecq sa. Det bare et aksjeselskap. Jeg synes det var en veldig fin måte å avslutte en podcast om Kashmir på. Jeg synes det. Vi får krysse fingrene og håpe på fred og ro i India og Pakistan, at det ikke eskalerer. Ja, i alle fall så det liksom mine indiske venner. Jeg har aldri opplevd at jeg har fått masse meldinger av folk som viser videoer av troppekolonner, lastebiler som kjører på nattestid gjennom Delhi mot nord. Togene går, mørklegging, flyplassene stenger. Folk oppe i Jammu sender meg bilder av pakistanske droner. Kvinner som skriker. Det en ekstrem nervøsitet nå. Og om ikke landene kommer til å gå til krig, så ser det i hvert fall ut som om de tenker på det. Vi får følge utviklingen. Tusen takk for 2 lærerike timer. Kjempehyggelig. Så får vi ta litt mer Hollywood og snacks neste gang, tenker jeg. Folk lar seg bare irritere, de kosebåtene. Og så bytte med eikeplanter, skal du selvfølgelig få med deg noen, du som så godt utstyrt, Asle, noen XXL-boksere fra Comfy Balls, og så en liten kaffekopp fra Folio og nettbanken her. Ikke Folio sin, jo det jo nettbank, det jo det der, for gründere. Oi! Ja da, for sånn som meg, vet du. Så du har liksom fått en ny sponsor, det du forsøker å si? Folio ny sponsor, nok så ny sponsor for 2025 for oss unge, ambisiøse gründere. Ja, veldig bra. Når du for Kongsberg-gruppen da? Oi, det der pengene ligger, altså. Det liksom, det var de sier nå, at det grønne skiftet ut, beredskap inn. Ja. Arendal kommer til å bli beredskapsuko nå. Jeg vet ikke det der, liksom, det så mye som er investert i dette grønne spranget at de kommer nok til å pøse noen 100 milliarder til, eller kaste det bort på noen flytende solcellepaneler, eller hva man driver på. Det blir gode podcaster av det. Det blir bra podcaster ut av det. Ja. Dette jo ditt bread and butter, for jeg kan love deg at dette får du ikke gjøre på NRK. Nydelig. Ok, vi snakkes igjen snart. Takk for nå. Takk for meg.